Da er det en stor glede for meg å ønske velkommen til denne studiodirekte sendingen her på Visjon Norge. Mitt navn er Birger Rolsen, og jeg skal være programleder denne kvelden. Jeg har fått med meg flotte gjester, så jeg tror dette kommer til å bli en fantastisk spennende kveld for oss alle sammen. Jeg har fått med meg Svein Egil Fikstvedt. Han er evangelist og misjonær og bibellærer. Inge Røysland, han er veldig mange ting. Han er pastor, misjonær og bibellærer og sanger. Så de to skal være med nå i dette programmet, men også i bønnens time, som begynner klokka 10 etterpå der. I tillegg så kommer en som heter Erik Wold. Han er lederskapet i en menighet som heter Bless i Fredrikstad, og var med oss på en tur til Egypt og en pastorkonferanse vi hadde der. Så det blir en kveld der vi skal få dele hjertet og få stifte bekjennskap med disse flotte tjenerne, og vi skal be sammen, vi skal få høre Guds ord og mye sang, fin sang og musikk, så jeg håper at du blir med oss videre denne kvelden. Be til Gud at det skal få bli en kveld som vil velsigne og berøre mange mennesker, og vi setter vår lit til at Herren han er nær. Og jeg er jo pastor, og nå var en som ba her før møtet, eller før sendingen, at nå blir det husbesøk i kveld. Så det er fantastisk. Ta og finn fram kaffekoppen og vær bedende denne kvelden her, og så håper vi på en flott kveld sammen. Nå skal vi først få en sang med Glenn Wiik, og så skal vi få Guds ord etterpå. Ja, det var Glenn Wiik med en nydelig sang, Nåde over nåde. Og det er virkelig det det er. Det er nåde betyr gratis og ufortjent. Tenk at vi kan få lov til å kalles, og vi er Guds barn på grunn av Guds nåde. Og så får vi tjene han, vi får lov til å leve sammen med han og være med å formidle evangeliet til mennesker rundt oss. Og det er nåde over nåde. Og det er fantastisk. Så nå er vi i starten på en flott kveld, og jeg ønsker bare å dele noe fra hjertet mitt som ble lagt på hjertet mitt nå i Egypt. Det har ligget på hjertet mitt i mange år, men så ble det så forsterket når vi nå var nede og hadde en pastorkonferanse med 330 ledere fra 110 ulike menigheter og 20 ulike kirkesamfunn. Og noe av det som grep meg egentlig hele veien, men som slo ned i hjertet mitt på den siste dagen vi var sammen, det var den nærværet av den hellige ånd, og det fellesskapet som var så sterkt, den enheten som var blitt etablert mellom disse lederne disse dagene her. Det var unge ledere, det var eldre pastorer som hadde stått i tjeneste et langt liv. De kom og la både hodet og kyssa på oss der, og det var egentlig veldig rørende, for det var en sånn, det var ikke noe stolthet over tjeneste eller hva titler i det hele tatt. Det var bare en sånn felles lengsel etter Gud, at Gud måtte komme og møte oss alle sammen der. Og det gjorde han. Jeg husker enda, det var en dame som var blind som kom opp og skulle sang en sang. Det var så hele himmelen kom ned. En manifestasjon av Guds nærvære der. Og da ble jeg tatt tilbake igjen til Salme 133. Og der står det sånn, se hvor godt og herlig det er for brødre å bo sammen i enhet. Og der må det jo også sannsynligvis være søstre da, at det er noe med enheten som forløser dette fantastiske fellesskapet. Og så står det, det er som den kostbare oljen på hodet som renner ned i skjegget, Arons skjegg, og renner ned på sømmen av hans kjortler. Det er som duggen på Hermon som faller på Sions berg, for der har Herren tilsagt velsignelsen livet til evig tid. Med andre ord så er det noe som skjer når vi kommer sammen som Guds folk. Og vi vet at på pinsedag så var de alle samlet der, og de var samlet flere dager sammen i bønn. Og så står det da i Apostlenes gjerning kapittel 2 at da var de alle samlet på samme sted, i en harmoni. Det var noe som skjedde når de ba sammen, når de søkte Gud sammen. De var samlet på grunn av et løfte, og løftet var at dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og det løftet der hadde de fått av Jesus. Han hadde undervist dem om den hellige ånd, han hadde undervist dem om talsmannen, og så hadde han forlatt dem der og dro opp til himmelen, og så var de samlet i bønn i Jerusalem. Og der, i denne bønnetiden de hadde det, i de dagene der de var samlet i bønn, så ble hjertene smeltet sammen. Eventuelle motsetninger ble smeltet ned, og de hadde bare en felles lengsel, de hadde et løfte fra Gud, og så står det da kom det med en lyd fra himmelen. Og så kom den hellige ånd som et veldig stormvær, og fylte hele huset der de satt, og tunger, like som av ild, satte seg på hver enkelt av dem. Og så ble de født på
ny, menighetens fødsel, og så løp de ut. De satt ikke der inne og hør hvor det stormer der ute eller her inne. Nei, de løp ut og forkynte evangeliet og snudde egentlig hele Jerusalem opp ned. Og det var noe som jeg tenkte på, det var denne kostbare oljen, salvelsen, nærvær av Gud som utgjorde forskjellen. Og når jeg tenker etter, det er han som, det er jo det som utgjør forskjellen i hvert eneste møte. Det er det som utgjør forskjellen i hver eneste tjeneste. Uten den hellige ånds nærvær, uten salvelsen, uten den kostbare oljen, så blir det tomt, og så blir det fattig, og så blir det menneskeverk. Men så kommer han, og så er det sånn at han overrøser oss med frisk olje. Du vet at det som gjør oss dugelige, det som gjør oss brukbare, det er den hellige ånd. Du vet at når Noah skulle bygge arken, så fikk han beskjed om å bygge arken av gofortre. Og gofortre, det er det minst brukbare materialet til å bruke til å flyte på vannet. Det går rett i bønns, det lekker som en sil. Men så fikk han beskjed om å ta gofortreet og båten og smøre den innvendig og utvendig med kjerra, med olje. Og du vet at når han da smørte boljen, arken inn med denne oljen, så trengte olja inn i treverket, og så ble det brukbart, flytbart materiale. Og det er et nydelig bilde, for Jesus sa, dere skal få den hellige ånd, han skal være i dere, og han skal være hos dere. Vi trenger en utgydelse av den hellige ånd. Vi lengter etter vekkelse, vi lengter etter gjennombrudd, vi lengter etter at Gud skal manifestere sin kraft til frelse, helbredelse, tegn og under og mirakel, og det lengter vi etter. Vi vet det står i Guds ord, og vi vet at Gud vil at det skal være en del av det vi holder på med. I enhver menighet, et hvert fellesskap, enhver kristen tjeneste, så vil at vi skal få se tegn og under og mirakler skal følge den som tror. Og så står det her da, se hvor godt og herlig det er for brødre å bo sammen i enhet. Det er som den kostbare oljen. Og det er noe av nøkkelen, tror jeg, vi skal få se også. For dette er også sammensvaret med Jesu bønn i Johannes evangelium kapittel 17. Og da leser vi fra vers 20, veldig kjente vers. Det er Jesu ypperste prestelige bønn, så ber han, jeg ber ikke bare for disse, men også for dem som kommer til tro på meg ved deres ord. Og så ber han, jeg ber om at de alle må være ett, slik som du, far, er i meg, og jeg i deg, at også de må være ett i oss. Og det er jo den enheten han ber om, altså en enhet som ikke har med det menneskelige å gjøre, en enhet som er fra himmelen. Den samme enheten som er mellom Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd, det kan ikke vi mennesker skape, men det er en enhet og et fellesskap som den Hellige Ånd lokker oss inn i. Og det er jo Jesus som samler oss. Det er jo han som på en måte er den som vi forblir inn, og vi blir frelst, så blir du plassert i Kristus. Og det er jo hele Nytestamentets hemmelighet, den Paulus forkynnelse, det er jo i Kristus, hvem vi er, Kristus Jesus. Og så sier han at de alle må være ett. Og så sier han, for at verden skal tro. Og når denne enheten blir etablert, når denne kostbare oljen blir forløst, når nærværet av den hellige ånd blir manifestert iblant oss på grunn av enheten, denne felles lengselen, denne felles hungeren og dette møtet med Gud som vi alle trenger, så forløses da noe, nemlig at vi blir effektive i vårt vitnesbyrd også. For at verden skal tro at du har utsendt meg. Og så sier han videre, den herlighet, sier Jesus her, som du har gitt meg, har jeg gitt til dem, for at de skal være ett. Vi klarer ikke å skape enhet. Nå har jeg har ingenting imot fellesmøter, det er fantastisk, men det er ikke nok å bare komme sammen og ha ulike meninger, respekt for hverandres meninger. Det er ikke bare på det planet. Men det er også Efeserbrevet taler om åndens enhet. At vi skal få lov til å være ydmyke, milde, og vi skal bøye oss for hverandre og ha respekt for hverandre, og så skal vi bevare åndens enhet i fredens sambånd. Og denne åndens enhet, det er et sted i Gud, det er noe som den hellige ånd forløser, når hjertene våre er bøyd, når hjertene våre er ydmyke, når vi lever i tilgivelse overfor hverandre, og vi lever i en hunger etter Gud, så kommer den hellige ånd, og så smelter han oss sammen, og så forløses Guds herlighet, og så forløses den kostbare oljen, salvelsen som bryter åket, som du kan få kjenne på i kveld, når du sitter i stua di, så skal du få kjenne at den hellige ånd kommer og rører ved deg, bryter sykdomsplager, bryter depresjoner, bryter angsten og det som plager deg. Hvis du åpner ditt hjerte for Jesus denne kvelden, skal du få kjenne kraften som flyter ifra han. Men så sier han da at denne herligheten har jeg gitt til dem for at de skal være ett.
Og så sier han videre her, «Jeg i dem og du i meg, for at de kan bli gjort fullkomment til ett, og for at verden kan forstå.» Det er utrolig. Effekten av at vi skal få komme sammen og få kjenne på at vi er med å etablere noe. Vi fremelsker enhet mellom brødre og søsken. Og du vet at når vi gjør det, så skal vi få se at verden, da vil de tro. Da vil verden forstå. Se hvor de elsker hverandre. Se hvordan de behandler hverandre. Se hvordan de er mot hverandre. Det er ikke noe at vi, for vi er så forskjellige, og vi har så mange forskjellige forutsetninger. Men når vi bøyer våre hjerter, vi bøyer våre liv for Gud, og så begynner vi å bøye våre liv for hverandre, da skjer det noe i den åndelige verden. Det skjer noe der som er så vidunderlig, og det er det som vi lengter etter. Og jeg tror at det skal være forløset. Det er en av de viktigste nøklene for at vi skal få se gjennombrudd i våre byer og i nasjonen våres. Så jeg bare ber at Gud skal få røre ved deg i kveld. Du vet, Jesus, han elsker deg. Han ga sitt liv for deg, for at du skal få lov til å ta imot han og bli frelst av bare nåde. Det er gratis, ufortjent, og du kan få invitere Jesus inn i kveld. Du kan få invitere han inn i stua di, inn i hjertet ditt, inn i familien din, inn i ekteskapet ditt, inn i arbeidsplassen din, så kan du få kjenne at Jesus, han gjør noe nytt. Så må Gud velsigne deg. Husk at han er for deg. Vær og du som tilhører et fellesskap, vær med å be at du kan være med og fremelske den enheten som forløser Guds kraft og Guds herlighet, som forløser den kostbare salven. Og i kveld skal vi være med å be også i bønnens time, så sitter Inger Øysland og Svein Egil Fiksvedt og meg. Vi skal be for alle behovene, og da kan du ringe inn dine bønneemner, du kan sende inn på SMS og på mail, kan du være med å formidle ditt bønneemne, så skal vi sammen i kveld, i enhet, så skal vi tro Gud at det skal forløses en kraft akkurat der hvor du sitter, i hvor dine behov som du måtte ha. Må Gud velsigne deg. Nå skal vi få en nydelig sang til før vi får første gjesten i kveld, og det, nå får vi en sang med Arvid Pettersen med familie, og de synger Store og mektige. Ja, store og mektige er dine gjerninger, fikk vi høre her av familien Pettersen. En nydelig sang. Og nå har jeg fått storfint besøk. Det er egentlig en vestlandskar. Men bor på Sørlandet. Ja. Det må være et klokt valg for en vestlending. Svein Egil Fiksvedt, velkommen. Du, hjertelig takk skal du ha. Ja. Mm-hmm. Men du er fra Stavanger-Jæren-området? Stavanger, ja. Ja. Så jeg er blitt klimaflyktning da, til ja. Froland, for å si det sånn. Ja. Mm-hmm. Men du har bodd mange år på Sørlandet, i Froland da? Du, det har blitt 17 år allerede, vet du, og går kolossalt fort. Og det er 20 år siden vi flyttet fra Stavanger. Ja. Ja, for vi bodde først 3 år i Kvinesdal og jobbet på Bibelskolen i Sørensdal, ja. Før veien gikk enda lenger sør til Froland. Ja, mm. Og så er du, vi vet jo at du forkynner evangeliet, du er misjonær, du er engasjert i Guds rike, du har vært pastor i mange år. Si litt mer om hvem Svein Egil er. Ja, jeg, som du sier, heter Svein Egil, ja. Fikstvedt. Jeg er gift med Toril og har 2 barn, voksne barn nå, Sara og Erik. Og... jeg er glad i å forkynne Guds ord, ja. For å si det kort. Ja, mm. Og så jeg har jo faktisk fått høre begge barna dine forkynne også. Ja. Så du må ha gjort noe rett, Svein Egil. Det ser sånn ut, hvis ikke ser uansett alt det Guds nåde, men jeg er takknemlig for at barna våre først og fremst tror på Jesus, ja. Og er frelst og sånt, og er glad i å forkynne Guds ord. Ja. Det er jo ja, takknemlig. Du, jeg bruker egentlig å spørre litt, hva som gjorde at du begynte å tjene Herren med å forkynne Gud? Hva som gjorde at du forstod at du hadde et kall? Kan du si litt om det? Ja, ja. Det kom nok når jeg var 17-18 år, tenker jeg. Ja. Og det kom etter jeg var blitt åndsdøpt. Jeg kom med i en litt sånn mer karismatisk fellesskap. Det var ikke det som var min bakgrunn. Og så vokste det egentlig frem som bare som en lengsel. Jeg kan ikke se det noe annet enn at det var bare sånn en lengsel, drøm, begjær i hjertet. Ja. Og at det var sånn jeg egentlig senser Guds kall. Og tror det eller ei, så er jeg ellers veldig beskjeden ofte, i hvert fall i en del sammenheng, var i hvert fall, og er det, kan være det ennå. Men det var noe der som bare liksom sprengte seg vei innenfra og ut, ja. Hjalp, og lengst litt å forkynne Guds ord, faktisk. Ja, mm. Og hvor lenge har du da vært i aktiv tjeneste, Svein Egil? Nå? Ja. Ja, det kom jo gradvis. Jeg ble ansatt i menighetsliv da i 93, så det er ganske mange år siden. Ja. Ganske ung mann. Og så ja. Begynte jeg som ungdomspastor, og så ble jeg medpastor i Karismakirken i Stavanger. Ja. Så var vi der i noen år, og så gikk vi inn, som jeg sa, til Sørensdal, og så videre til Froland og var pastor der. Ja. Og så nå er jeg reisende forkynner.
Og misjonær. Misjonær, ja, ja. For du har en egen organisasjon. Mm. Er det Mission Alliance? Det stemmer. Ja. Mm. Og hva er det som ligger der i den tjenesten, Sven Egil? Du, det er det ofte har møtekampanjer i andre land, ofte sånn type. Det man gjerne kaller for korstog. Ja. For ufrelste og sånt, som har hatt en del av det i Afrika blant annet, og Asia. Og predikantseminarer i den forbindelse, man forkynner og underviser og inspirerer predikanter. Ja. Og så har man jo også møter i Norge da. Jeg er heldig som får lov til å undervise på bibelskole, og ha enkeltstående møter i Norge. Ja. Og så det, man kan ikke ha det bedre. Nei, for jeg ser jo at du er litt oppe i bygden nå, dalstrøka innenfor. Ja, noe vi tar hånd om det jo, vet du. Ja. Ja da, jo da. Rundt Froland, som er Åmli, og Nevesdal, og Jommås, og steder som sikkert de fleste ikke har vært på. Ja. Så det er jeg med å forkynne av og til. Fantastisk. Mm. Du, vi har noen bilder, Sven Egil, som vi skal prøve å få de fram, og så må du fortelle litt hva vi ser. Fordi du er på små steder, som, og her er du, dette er ikke Åmli. Nei, det er ikke Åmli, vet du. Det er i Burkina Faso. Ja. Sammen med en kollega så har jeg hatt en del møtekampanjer i Burkina Faso, og det er jo et lite land i Vestafrika da, folk lurer på, hva er Burkina Faso for noe? Ja, men her ser, det er jo... Da hoppet vi plutselig til Pakistan, og det tror jeg er datteren min som står der. Ja. Og forkynne. Ja. Og hun og din jese, Martine, var jo der for noen få uker siden og forkynte evangeliet. Ja. Så det er gøy. Og det er igjen Burkina Faso. Ja. Mennesker som søker frelse og hører på evangeliet. Og det første bildet vi så, som ikke kommer tilbake til det, men det var en dame som vittnet om at hadde vært blind på det ene øya, ja, og svaksyn på det andre, og vittnet da om helbredelse. Og helbredelse. Ja. Ja. Mm. For det opplever du mye av når du er ute, Sven Egil. Ja da, men på hvert møte så er det vitnesbyrd om mennesker som har blitt helbredet og utfridd fra onde ånder også. Ja. Så det ser vi til stadighet. Men nå lurer jeg litt på, for du sa du er litt genert. Mm. Litt sånn, du er litt beskjeden og av natur sikkert da, for det, men det å stå for kynne for sånne folkemasser, det er ikke helt for en litt beskjeden som bor innenfor. Nei. Hæ? Men det jeg kaller sånn sprengevei, og så egentlig kaller og salvelsen sprenger våre naturlige begrensninger, og det har man jo opplevd mange ganger, og det har jeg lyst til å oppmuntre folk som gjerne ser og hører på dette her, at brenner du inne med en drøm, en kall, liksom en lengsel som bare driver og herjer på her inne, så tro på det. Ja. Man ser i Bibelen også, når Moses og hele gjengen fikk sitt kall, så sa de, jeg er for ung, jeg kan ikke snakke, jeg stammer, jeg får det ikke til, liksom. Ja. Men Guds kall er mye større enn våre begrensninger. Ja. Mm. Hvordan jobber du, hva er det som er drivkraft, hvordan jobber du da med Mission Alliance for å få dette til, Svein Egil? Altså, for å få det grunn, så er det partnere, selvfølgelig, som er med og støtter med et beløp, og honorarer fra hvis man har møter i Norge og sånne ting, så er jo det som gjør at økonomien går rundt. Ja. Ellers er det bare å gå gjennom de åpne dørene man opplever på vår vei, for man sier, og hvordan ser det? Det ser bare etter som Gud vil. Ja. Man begynner å gå, og så åpner døren seg underveis. Ja. Og så får man av til å jobbe som andre mennesker, i team, i nettverk med andre, og så er det ofte at man ikke reiser alene, men man reiser med andre, så deler man på forkynnelsen og seminaren og så videre. Og det synes jeg, Jesus sendte mennesker ut to og to. To og to, ja. Og det er noe sterkt og fint med det, at man ikke er alene alltid, men får reise to og to og sånt. Ja. Mm. Har du noen websider og sånt, eller er det, du er på Facebook, vet jeg? Har Facebook, og det er jo Mission Alliance. Nå er det sikkert flere som har noen lignende navn. Det er jo ikke noen ukjent navn. Nei. Men webben, nettstedet, er mission-alliance.org. Ja. På engelsk. Så der kan folk gå inn og finne ut hva du holder på med, og følge litt med. Og, ja. Ja, mm. Fantastisk. Og drivkraften din, for nå lever vi i en verden som er rimelig kaotisk, og behovene er store. Hva ligger på hjertet ditt nå for tida, Svein Egil? Vi skal snakke mer om dette i løpet av kvelden, men nå i forhold til tjenesten din da. For det første så er det jo viktig at evangeliet får gå ut. Mennesker blir frelst, nummer en. Og så tenker jeg nok ofte preke menigheter, så jeg er nok veldig opptatt av å liksom føle meg ledet til å tale om hvordan vi skal være sterke i Gud, stå støtt, stå sterkt, i den tid som er det vi nå. For vi lever i spesielle tider. Vi kan tenke på spenninger politisk av land og krig og rundt omkring. Sier av det som skjer i vår del av verden er avkristning, liberalisering og mye rart som skjer. Ja. Og jeg tenker på det at vi trenger å oppmuntre troene til å stå sterkt og støtt i sin tro på Bibelen.
Ja, for jeg ser noe av det som du underviser litt rundt på beduser og sånt, det jo troens fundament. Ja. Stemmer det? Troens grunnvoll har jeg en sånn serie gående på, ja. Ja, så det liksom går liksom den tråden der sånn faktisk skal. Ja. Man skal være sterk i Gud. Og man har møtt mennesker i andre land som har betalt en høy pris for sin tro. På nettstedet med så har jeg også bilder av en mann som traff i India for noen år siden, så de kuttet av hånden på han for at han kom til å tro på Jesus. Tenkte. Og det var hans egen familie som fikk gjort det. Ja. Han har ikke gjort noen annet galt enn å komme til å tro på Jesus. Så mennesker betaler en høy pris for sin tro, ja. Og det minste vi kan gjøre er å være frimodig på hva man tror på og hva man står for, faktisk. Ja. Mm. Har du havnet i noen farlige situasjoner når du har vært litt ute i verden? Ikke så komme på nå. Hvis det finnes et bilde som kommer opp, hvis ikke, så ser vi. Jeg tror jeg la et bilde av to sånne vakter som hadde. Ja. Om det kommer med her nå, så ser vi om det kommer på skjermen, hvis ikke, så. Det var et bilde av en soldat, så der var ja, det. Ja, så det, ja. Så det er fra Burkina Faso, det er bare sånn artig bilde jeg ville ta med et par vakter som hadde det vi bodde faktisk. Ja. Man leier ofte en vakter som passer på. Ja. For det skal ta det. Burkina Faso er jo et land der det har vært kolossalt med terror, og ja. Som dessverre den terrorvirksomheten har økt i nordøst over i Burkina Faso. Så, ja. Så det er dessverre en trist utvikling. Mm. Men er det en åpenhet for evangeliet, sånn som i Burkina Faso? Absolutt. Ja. Det er vekst for den kristne menigheten i Burkina Faso. Det er det altså. Ja. Vi må fortelle en historie hvis tiden tillater. Ja, og hvis det kommer et bilde opp på skjermen av en kjerke, en grønnmalt kjerke, så kan det komme. Det var en landsby som heter Sinkoni i Burkina Faso. Det var så mye vekkelse at det oppkom også motstand fra de andre som ikke var frelst. Ja. Og de rev ned kjerker, de jakte pastorfamilien ut av landsbyen. Det har vi bildet av, va? Ja. Ja. Og så skjedde det at de som stod i bresjen for den forfølgelsen, de døde på uforklarlig vis, faktisk. Oh, ja. De bare skjedde sånn uten videre. Ja. Og resten av de som da som sto for den forfølgelsen, de kom og tryglet pastoren om å komme tilbake. Ba med unnskyldning for at de hadde forfulgt og revet kjerker. Tenk det. Og så sa de at du må komme tilbake igjen. Ja. Og så har vi fått lov til å kjøpe og bygge en ny kjerke der, faktisk. Ja. Ja. Så da, via partnere, så har du fått samlet inn, og så har du bygd opp den kirka igjen. Ja. Det er jo en fantastisk historie. Det er meningsfullt å få lov til å være med på det. Ja. Ja. Og de er jo så takknemlige og regner med da. De er veldig takknemlige, altså. Absolutt. Så det, jeg tenker at vi kan få lov til å være med da, og støtte våre brødre og søstre i andre land, bygge kirker, få evangeliet ut, og støtte på forskjellig vis. Men du, når du står og forkynner for disse folkemassene, og så kommer du til et traust norsk bedehus igjen, med kanskje en 20... Ja. 30 stykker. Mm. Hvordan håndterer du det? Du, hva skal man si? Man har blitt vant med det. Ja. Det er nesten fælt å si. Nei, altså, det er forskjellig kultur, ikke sant? Men og åpenhet er jo ikke bare på liksom ytre ting. I Afrika så er det mye sang og dans og jubel og rop, ikke sant? Ja. Men så åpenheten kan jo ofte være mye av det samme, men litt mer liv hadde jo ikke skadet en gang iblant. Nei, vi kaller oss for the frozen chosen. Ja, det er mye sant i det, altså. Det hender jo at jeg sier på et lite bedehus, så koselig ser dere, og så hører man ingenting tilbake igjen. Ja. Og da får jeg bare si selv, og tusen takk for responsen. Ja. Så er vi i gang. Eller som vår felles venn Kjell Haltopp sier, det var det voldsomt til begeistring, sier han. Ja, ikke sant? For å si noe sånt, og så løsner det da etter hvert. Men jeg er imponert, Svein Egil. Du har gutsen, du har pågangsmot, og du tar steget ut. Og det er jo litt av det som nå kommer jo inngå så snart, og at det er mennesker i Norge som tar trosteg ut og betjener skarende folkemassene. Det er fantastisk, og så har du med datteren din og sønnen din og unge folk også. Hva betyr det for deg å ta med litt, og sende litt ungdommen også ut? Du betyr veldig mye, og vi får si det at sist nå i vår, så var jo din niese med, Martine Vrolsen, ja. Og min datter, Sara. Ja. Jeg tror det finnes bilder av det også, hvis vi får ta det spontant, hvis ikke, så snakker vi likevel. Men da var de med i Uganda, ja. Og det var en gøy, der har du de begge to der, med en ugandisk dame i midten der. Ja. Og det var så fantastisk å oppleve begge to forkynne evangeliet, være med og forkynne på et seminar, Martine prekte for 1000 skolebarn rundt omkring på forskjellige skoler, og se det, og bare vite at alt ruller og går så bra når man har, jeg vil si, Sara er jo litt erfaren fra før av, Martine hadde vel kanskje nummer 1 eller nummer 2 gang,
i det at hun forkynte utenlandsk på den måten der. Og hun leverte, folk ble frelst, folk ble helbredet, og det var stor respons. Fantastisk. Vi skal bruke mer tid sammen i kveld, Sven Egil, og men vi skal gå videre på en sang, og så skal vi få Inge inn, og så kommer vi sammen, vi tre, litt senere. Men nå får vi en sang av Anders Karpsno, og den heter Rydd vei for Herrens komme. Rydd vei for Herrens komme. Det var en fantastisk sang med Anders Karpsno og Anita Gjerlaug med team. Og nå har jeg fått med Inge Røysland. Velkommen, Inge. Tusen takk. Ja, du er jo kjent for mange via mange forskjellige plattformer, men du har vært på Visjon Norge før. Og, men allikevel, Inge, du er en mann som... du er pastor, du er sanger, og du har sikkert skrevet sanger også. Ja, og så har du teltkampanjer, du har bibelskole, du driver ut i misjon. Ja. Ja. Og så er du gift. Ja. Så har du 14-15 barn. Ja, fire i hvert fall. Fire, ja. Ja. Og ellers, hvem er Inge Røysland? Frolending. Ja. Ja, kjøpmannssønn og født og oppvokst i Froland, og så bor der fortsatt. Ja. Sammen i menighet i Grimstad. Ja. Moria. Moria, menigheten Moria. Ja. Og så har du... vært i tjeneste. Hvor lenge har du stått i tjeneste, Inge? Du har jo alltid vokst opp i kristent hjem og i menighet, og begynt som sagt og sikkert å forkynne for ungdommene. Ja. Også, men fra 2006, da begynte jeg å reise til Afrika og India, Pakistan og sånn. Ja. Så da begynte den ordentlige tjenesten som i dag heter Himmelpartner. Ja. Og da reiste vi ofte to og to evangelister ut, og så hadde vi kampanjer, sånn som Sven Egil snakket om her, som jeg har vært på kampanje med Sven Egil også, og vi har gjort mye spennende i sammen. Ja. Så det er det jeg holdt på med siden 2006, og så for 3 år siden så plantet vi menighet i Grimstad. I Grimstad, ja. Ja. Men hvordan begynte det her med å dra ut på det vi kaller for korstog eller kampanjer? Hvordan begynte det? Du, jeg sklei inn på et bananskala, så holdt jeg på å si det. Vi bodde 3 år i Bergen, og så når vi kom tilbake så traff jeg faktisk 2 venner av meg. Ja. Jan Kristensen var den ene, bor i Arendal, og Geir Wilhelmsen, som i dag er pastor i Froland Misjonskirke. Ja. Begge de to kom sånn uavhengig hverandre og spurte om jeg ville være med på kampanje. Så jeg reiste med Jan Kristensen til Sudan i en flyktningleir i Khartoum. Samme året, og samme året eller neste året så reiste jeg med Geir Wilhelmsen til Pakistan gjennom et nettverk som heter ACE, Association of Campaign Evangelists, og ble med der de første årene. Og siden den gangen så hadde jeg da 3-4 kampanjer i året mens jeg jobbet da med forskjellige ting og sånt, og så glei jeg gradvis over i fulltidstjeneste da, som evangelist. Hadde du tenkt det første gang du dro ut på kampanjen at det her skulle du drive på med jeg lå i hjertet? Ja, de lå veldig i hjertet fra jeg var ungdom. De var slitsomt. Det er slitsomt å være brennende. Nei, det er frustrerende av og til. Men altså, det lå jo en kallelse. Det var ikke noe jeg heller ville enn å reise ut og forkynne evangeliet. Jeg visste ikke hvordan. Hvordan skal det gå til? Hvordan begynner man å... Og sånt, og så famler man seg frem, og så plutselig så åpner Herren dørene, sånn som det er 2 venner mine som egentlig sparket dette i gang, og siden så har jeg vært i det da. Tenk det. Ja. Men du er jo egentlig litt beskjeden, Inge, stemmer det? Ja. Ja, litt grann i hvert fall. Det er alltid sånn 2 sider av en personlighet, ikke sant? Ja. Så, men absolutt, ja, det er jo typisk Herren det å kalle deg som ikke er sånn... Ja. Veldig verdensvante, men som... Men når du da kommer og får folket foran deg og Bibelen og budskapet, da? Da er det salvelsen, vet du. Ja. Det er det som vi er helt avhengige av. Ja. Er du for flink i deg selv og ikke trenger salvelsen, så blir det ikke... Du kommer liksom ikke gjennom, du får ikke det gjennombruddet likevel, ikke sant? Så man er bare avhengig av at Gud salver deg, hjelper deg, gir deg nåde, og gi deg et budskap fra sitt hjerte, sånn at vi kan få videreformidle det. Så. Ja, det her må vi prate om litt mer senere, men for det er nøkler her, til å forstå at, at Jesus sa, uten meg kan dere ingenting gjøre, og den avhengigheten der,
den blir enda tydeligere når vi også kjenner på, holdt det på seg egen til kortkommenhet og svakhet, og ja, kaster en seg på Gud, liksom. Vi må aldri miste den, for at når jeg forkynt i mange, mange år, og etter hvert så kan du forkynne, ikke sant? Du, du vet hvordan du skal lage en preken og så videre, men allikevel så Så kjenner jeg på den avhengigheten eller håpløsheten av Gud. Hvis ikke du gir meg et budskap, så hver gang jeg skal preke, så har du jo den der avhengigheten at dette klarer ikke selv, men Gud, du må bare komme med budskap og med salvelsen, og vi må aldri miste det, for da er det over. Da er det over. Ja. Men så evangelist og pastor, hvordan henger de sammen, Inge? For det er to vitt forskjellige ting. Ja, de henger ikke på greip, altså. De har ikke fått ut etter hvert. Ja. Nei, jeg har fått høre det, da, vet du, at en evangelist kan ikke være pastor, og Nei. Det er for så vidt sant. Du vet, en evangelist kan jo slite ut en forsamling, vet du, for at han skal jo alltid ha noen til å omvende seg, han. Ja. Det kan jo bli slitsom på... Og mye kollekter. Ja, ikke sant. Men vi ser jo det ofte at når Gud kaller, så kaller han deg fra et sted, og så er det da en progresjon, eller det er en utvikling, og så skifter, kommer det gjerne et skift eller to i en personlig manns tjeneste, ikke sant? Ja. De ser vi ofte, noen er evangelister livet ut, du ser Reinhard Bunke, han hadde bare en knapp, det var å få sjeler frelst, og det gjorde han med glans til sin dødsdag. Men så ser du andre igjen som ofte begynner som evangelister eller reisende, og så ender de som pastorer, og noen pastorer blir evangelister. Ja. Så det er Herren som er arbeidsgiveren, så de må bare være lydige. Men så har du har Moria-menigheten som er i Grimstad. Ja. Hvor ligger den her, Inge? Groseveien 36, den ligger i det gamle universitetet, som vi sier, i Grimstad. Ja. Så der ligger der... Flere menigheter, faktisk. Ja, det er jo så artig. Vi har Philadelphia Grimstad, det som vi leier våre lokaler av. Ja. Som vi har et kjempegodt samarbeid med. Og så har vi Grimstad Misjonskirke i samme bygge, da. Ja. Forskjellige innganger, Drottningborg, Kristen Ungdomsskole, og Nordmisjon og sånn, som alt sammen ligger der sånn. Og så har du Bibelskole der. Himmelpartner Bibelskole. Ja. På det tredje året i år. Ja. Ja. Så vi har over 43 fulltidselever og 120 deltidselever hver torsdag. Ja. Da fordelt er jo fysisk på steder, så har vi nettelever. Ja. Som følger oss på nett både fulltid og deltid. Ja. Ja. Og så har du teltmøter rundt forbi? Ja da, vi har hatt... Du vet, jeg kjøpte jo telt av Jørn Strand i sitt i 2016, tror jeg det var. Og det har vi hatt opp og ned, vet du, i Ungarn og Serbia og rundt forbi. Ja. Så det begynner å bli ganske slitt nå. Men vi har flere telt, og i sommer så hadde vi teltmøte på Fredriksten festning. Ja. Og det skal vi gjøre igjen neste juni neste år, 23, da setter vi opp teltet der igjen, og så har vi ikke allsang på grensen, men forkynnelse på grensen, kan jeg si. Ja. Fantastisk. Vi skal se litt bilder i neste sesjon, eller når du kommer tilbake, Inge, for vi får ikke tid nå. Men vi skal gjøre det da, og så skal vi se litt på de kampanjene og prate litt mer før vi går videre. Og du blir også med oss i bønnens time, så har du bønnemner, ring inn til callsenteret vårt. Her sitter der folk og venter på din telefon og dine bønnemner, så blir Svein Egil Fikstvedt og Inge Røysland og meg, vi blir sittende her, og lese opp og be sammen med deg der du sitter hjemme ditt. Så send inn SMS eller på e-post eller på ring inn til callsenteret bønnemnet ditt. Nå skal vi få en sang, og det er Høstningstid med Randi og Hjalmar Johansen. Jeg lurer meg på om det var Reinhard Bunke som ropte ut, eller i hvert fall en evangelist, what time is it? Og så ropte folk, og så kikket på klokkene sine, og så sa han, it's harvest time. Yeah. Det er høsttid, og Inge, du har en tjeneste som er lokal, og så har du en tjeneste som er nasjonal, og så har du en tjeneste som er internasjonal. Stemmer det? For du er engasjert på mange forskjellige plan, og hjertet ditt da må brenne med noe som gjør at du kan holde det gående, for det er jo, du har lokale problemer, så har du nasjonale problemer, så har du internasjonale utfordringer, så det er jo krevende, men hva er det som, fortell litt om, hva er det som er drivkraften din, Inge? Det er en drivkraft, og det er jo det at mennesker må få høre evangeliet, mennesker må få en mulighet til å ta et valg, for fremst. Ja.
Det er det som er drivkraften bakom alt. Hvis ikke så hadde kunne vi ha gjort mange andre ting her i livet, men det å få ut evangeliet, det er det viktigste. Det er misjonsbefalingen som Jesus ga oss alle sammen. Ja. Og det er det viktigste. Og så kjenner jeg jo det at de drages jo veldig, for at jeg har veldig lyst til ut og forkynne evangeliet på store kampanjer. Vi har noen bilder faktisk, hvis vi kan få se de. Der er noen store folkemasser. Det er sikkert mer folk her enn det bor i hele Froland. Ja, jo, det stemmer det. Ja. Det er 10.000 mennesker på det bildet der, og det er ganske ferskt fra oktober. Ja. Og som nevnt så står det sånn en dragkamp mellom, fordi jeg har plantet menighet i Grimstad, vi holder på med flere ting her i Norge, det er bibelskole og sånne ting, så jeg ble jo begrenset tidsmessig til å reise ut. Ja. Hvordan løser man det? Det er disippelgjøring, det er det å reprodusere seg selv og sin egen tjeneste. Ja. Så jeg hadde ikke mulighet til å reise ned fordi at det er vanskelig å komme inn i et muslimsk land. Jeg har vært der så mange år at nå er jeg på en måte blitt oppdagt, og det ønsker ikke at jeg forkynner evangeliet der. Nei. Så jeg kommer ikke inn i Pakistan nå. Nei. Men da sendte vi datter til Svein Egger her, som det går jo vår menighet i Moja. Ja. Sara Fikstvedt er en ekscellent forkynner. Ja. En av våre forkyndere, og sammen med din jese Martine Wolsen. Ja. De to damene der sendte vi ned. Ja. Jeg skulle ha vært der. Ja. Jeg har kjørt digitale kampanjer med 10.000 mennesker med storskjerm. Jeg står på plattformen i Grimstad, ja, i dress og forkynner for tusener der ute. Det har vi gjort under hele koronaperioden. Ja. Men nå er det åpnet for å samle mennesker. Ja. Så de stod der og forkynte evangeliet. Vi har plantet en skole der nede nå i august med 263 skolebarn. Ja. Som heter Moria Mission School, og de besøkte den, og de hadde barnefestival, ungdomsfestival og sånn kvinneseminar der nede. Ja. Så det var full pakke, og de forkynte evangeliet, flere tusen mennesker ble frelst. Fantastisk. Ja. Små barn som ble åndsdøpt. Ja, det er fantastisk, Inge. Mm. Og så har du da, jeg ser at du har opptatt også av dette som har med det profetiske å gjøre, den profetiske tjenesten. Så du har noe som, jeg vet om du har hatt i flere år, en profetkonferanse. Hva er det for noe, Inge? Du vet at det er jo en femfoldig, det er jo gaver som Jesus har gitt til menigheten for å oppbygge menigheten. Ja. Apostel og profet og hyrde og lærer og evangelist. Og vi kjenner jo veldig godt evangelisten og pastoren og læreren, ikke sant? Men det apostoliske og det profetiske, det er liksom litt mer diffust i kristenheten. Så for å få en sunn og god balanse i en menighet, så må du ha alle fem representert. Du bør i hvert fall ha 20% av det profetiske inne, og alle de andre til sammen, så utgjør det en 100%. Så hvert år så har vi en profetkonferanse som vi har hatt på Sørlandet hittil. I år, for første gang, så skal vi ha den i Studio 28 i Møllergata, i Visjon Norge sin lokale. Ja. 27. til 29. januar. Og det er jo litt spesielt, fordi at det er startskuddet på noe vi skal gjøre i Oslo. Ja. Som vi kommer til å ha ukentlige faste møter på torsdag eller fredag, mulig torsdag. Ja. Som vi går ut med etter hvert. Setter liksom tid og sted og sånt, så de kommer. Men vi begynner med denne profetkonferansen, og Himmelpartner kommer til å ha ukentlige møter i Oslo hver eneste uke. Spennende, da. Så den profetkonferansen, den... Du har et lite bilde der, faktisk. Ja, jeg skal selv være en av forkyndrene der, Ove Kyrygman, som har stått med Roger Larsson i flere år nå. Ja. Han kommer fra Sverige, og vi har vår egen kjære Åshild Tønnesen der, som er med, og så har vi Markus Holm fra Danmark, som er en god venn av tjenesten da. Mm. Så pluss at vi har et profetpanel som vi skal stille en del spørsmål og sånn om tiden vi lever i og året vi går inn i, 23. Ja. Jeg har jo selv fått litt, så de som har med visjon for oss og menigheten da, ikke sant? Som vi ønsker å dele på denne konferansen da. Ja. Ja. Så hvis folk vil være med på dette, Inge, hva gjør de da? Da går de inn på himmelpartner.no, så melder de seg på. Det er klart at der er 350 plasser der, så det er bare å melde seg på, for det er et tak på antall plasser. Ja. Og det er ganske god pågang nå.
Og det er veldig gøy. Ja. Så den salen tror jeg blir ganske full. Ja. Så det er bare å melde seg på. Det er noe profetisk, og det er noe apostolisk. Ja. Så det er ikke bare det at her får vi noen gode møter og sterke møter og kjenner litt korsehud og dette var sterkt, men altså det er for oss da, ja. Så er det veldig visionært, og vi kommer til å skrive historier for vår del, det vi skal gjøre i Oslo fremover. Ja. Ja, utrolig spennende. Men på Himmelpartner kan de også lese om Bibelskolen, for det, du driver jo med nettskole, så folk fra hele landet egentlig kan være med på dette. Ja, det er blitt veldig bra. Så vi har, i år så har vi åpnet opp for fulltidselever. Tidligere så var det kun deltids på nett. Og det fungerer veldig bra. Vi har i tillegg til at de kan sitte og følge med. De er med oss live, de er med i lovsangen på morgenen, de er med på undervisningen, og de har jo da en kommunikasjon med oss der de kan stille spørsmål, og vi har egne Zoom-samlinger, og vi har jo tilbud om at de kan også helst komme fysisk til Grimstad og være med i perioder hvis de ønsker det. Ja. Så vi har en flott gjeng med oss i år. Ja. Det har vi hatt alle forut også, men det er en veldig flott gjeng, og vi har holdt på å si sterke møter. Altså Bibelskolen er ikke bare teori. Vi møter Gud på Bibelskolen. Ja. Ja, så det er veldig spennende. Ja. Ja, og der får du fostre frem og disippelgjøre, fostre frem både tjenestegaver og kristne som kommer ut i funksjon. Ja da, ja. Forrige kullet var til Kenya i april, og nå på nyåret i januar reiser de til Ungarn igjen. Ja. Så vi prøver å finne de gavene og plassere de rundt og få mennesker ut i praksis da. Hva det enn skulle være. Det er mye internt, der vi prøver å fostre i det profetiske, vi fostrer i det evangelistiske. Hver eneste onsdag så har vi team som går ut i Grimstad og forkynner evangeliet. 20 stykker har blitt frelst på kort tid på det, og de står på, vet du, ja, mye mer enn 20. Nå skal vi straks gå hjem og bryte litt av det, for nå går det mot slutt her, men vi kommer tilbake etter pausen, så følg med. Ja, da er vi tilbake her i studio, og gjestene her kommer på løpende bånd, og det er den ene finere til den andre, og nå har vi fått Erik Wold fra Fredrikstad. Stemmer det, Erik? Jeg er født i Fredrikstad. Ja. Nå bor jeg i Råde, men nå har vi menighet i Sarpsborg. Ja, du, hjertelig velkommen, Erik. Veldig bra. Du, jeg vet at du har nettopp hatt stor dag. Så jeg må si gratulere med de 60. Jo, nå kommer jeg til å si det jeg mener. Ja. Nå er jeg 60 år, nå er det ikke noe å holde igjen mer. Nei, hva tenker du da? At nå, er det liksom, nå har du ingen sperre lenger? Nei, nå slipper vi løs. Jeg har hatt dårlig med sperre før. Også, da. Ja. Men. Men du, merker du forskjell på det å bli fra 59 til 60? Nei, nei. Det går greit. Ja. Fra 50 til 60 da? Jeg vet ikke. Jeg går vel litt sånn motsatt vei. Jeg blir kanskje litt mer intensiv nå da. Nå begynner jeg å skjønne liksom at det går liksom litt begrenset, så har jeg mye jeg skal rekke. Så jeg står opp hver morgen, og så tenker jeg, hvordan kan jeg få maks ut av den dagen her? Fantastisk. Så du vil bare leve maksimalt? Ja, jeg er vel litt der. Ja. Du, vi skal snakke, vi var jo sammen i Egypten nettopp, så det skal vi snakke om en liten stund. Jeg er jo litt interessert i, for vi har ikke kjent hverandre så, vi har vært borte hverandre, jeg har vært litt i menigheten et par ganger, og vi har møtt hverandre, men det var fantastisk å være sammen med deg i Egypt, og så skjønner jeg at du har vært brennende engasjert i Guds rike i mange år. Jeg har jo grunn det. Ja. Jeg ble jo frelst som en 15-åring da, på ja. Å komme inn, jeg har jo ikke vokst opp i noe kristent hjem, og hørt veldig litt Guds ord og sånt. Jeg har kanskje noen få minner hvor jeg spurte mamma liksom om Gud fantes, og, ja. Men det kunne hun ikke svare på, for det visste hun jo ikke. Så, og jeg var vel ganske klar som guttunge på at hvis det finnes noe Gud, så vil jeg være med han. Ja. Noe annet ville være dumt da, men jeg synes det var vanskelig å tro. Så jeg er jo en sånn tvilende person. Jeg stiller spørsmål ved all verdens ting. Det gjør jeg fortsatt også. Men så er det jo det at Gud kom til meg som en 15-åring da, og forvandlet livet mitt. Og så, nå er det all in. Ja. Og nå er det i hvert fall for sent å snu. Nå er jeg 60, så nå er det bare å stå på. Ja, men fra 15 år, du? Ja, ja. Spesielt. Hva skjedde da? Nei, jeg var jo...
jeg var jo sånn i puberteten og sånt, ikke sant? Og var jo der at begynte å kjenne på, begynte å stille spørsmål og ja, jeg synes livet var litt sånn skremmende på en måte da. Jeg var aldri borte i noe rus eller noe, var ikke noe sånt, men jeg hadde en kamerat da, som hadde blitt troende, som hadde blitt frelst. Det gikk rykter om at han var blitt frelst, ja. Og det synes jeg var veldig rart. Jeg tenkte, det, hvem som helst andre, liksom, bare ikke Ove, som han heter da. Ja. Ikke han, det var liksom, det fikk jeg ikke til å stemme. Og så sto han nede i gata, og jeg skal be for dere gutter, og dro på bønnemøte i Philadelphia på tirsdag, og ble frelst på klippen. Nei, han ble frelst på møte med Egil Arne i Kristi menighet i Fredrikstad, ja. Men tilhørte da Klippen Saltnes og hele hans familie, og tok med meg på møte på Klippen Saltnes, og der synes jeg ikke det var noe særlig verre hetat. Jeg likte meg ikke der hetat. Nei. Men det går ikke busser fra en sted som Saltnes, vet du. Der er du støkka når du kommer dit. Ja, ja. Du kommer ingen vei ut. Det er nesten som i Egypt. Du er bura inne i klosteret. Tenk det, du. Ja. Så jeg gikk inn og ut av lokalet noen ganger, vel, og likte meg ikke helt. Jeg tenkte, her er det bare å komme seg hjem og få advart kameratene mot det her. Ja. Men det var ikke noe gærent der, da, sånn objektivt sett. Men det var jo det i hjertet mitt, da, så kjente jeg en voldsom kamp, altså, en voldsom kamp. Og jeg ble sittende ute på kjøkkenet der til slutt da, eller det vil si jeg gikk ut i gangen, sånn, som en ulv, frem og tilbake faktisk. Jeg var bare 15 år da, ja. Og mye krasjet opp i hodet, og så kommer Egil Solheim ut da. For Ove hadde vel tipset nå at jeg har en kamerat, han er ikke kristen, han går ut i gangen der. Ja. Så kommer han ut, og så sier han på sånn sørlandsdialekt, ikke sant, ja. Eller hva det, er ikke du frelst, du sier han, vet du. Og jeg visste jo ikke hva frelst var, så det, og da begynte jeg å gråte, og så gikk vi inn på kjøkkenet der, og han snakket med meg og sånt da, og så, ja, men se hvordan, hvorfor skal jeg tro på akkurat den guden du har, liksom? Ja. Det er så mange religioner, så mye forskjellig, og men så, Ben Egil, vet du, han trodde på Gud, han vet du. Han visste at hvis den der lille gutten her på 15 år, hvis han får der hendene og sier, kjære Jesus, frels meg, så skjer det noe. Ja. Og det var jo en voldsom. Og jeg vet ikke, jeg har jo med å si ting da, før jeg tenker, og det gjorde jeg vel kanskje da også. Jeg får la hendene, og så sa jeg, kjære Jesus, frels meg. Og dermed var det gjort, i hvert fall i Egils øyne, ja. Og i eldstebrødrenes øyne. Da ble jeg dratt fram, og det ble jo full halleluja der, og varme hender og glory, vet du. Og bussjåføren kom, som jeg visste hadde Jesus lever på veska, vet du. Han oppdaget jo at jeg ble frelst og klemte rundt meg, men det var neste møte da. Og det var jo... nei, vet du hva? Nå er det like før jeg begynner å grine nå. Så ja, det sånn men der, det var nok for Egil, var det nok for deg da? Ja, det var jo en forvandling, så plutselig begynte den der boka her og ble litt interessant da. Og jeg har hatt, du skjønner, Birger, jeg ble litt sånn, jeg ble vel litt mobba på skolen. Ja. Det, og ja, de kalte meg for pastor. Ja. Men det var ingenting som sa til at jeg kom til å bli det, men foreldrene mine. Ja. Så det lå nok noe der. Ja. Men hvorfor meg skulle bli tatt ut der? Så, men jeg hadde begynt, vet du, med første Mosebok, og hvor i all verden fikk Kain hustrua si. Ja, ja. Er det mulig, liksom, tenkte jeg. Ja, ja. Men så hadde jeg jo tatt imot Jesus, da, så, og da havna jeg i ordspråkene, vet du. Ja. Om visdommen, og det gikk rett inn til meg. For jeg har alltid tenkt med meg selv at jeg er glupere enn jeg er. Ja, ja, men jeg hadde en slags sånn selvtillit da. Ja. Om du forstår, altså, så jeg var... det var vel kanskje fordi ikke nivået var så veldig høyt i klassen da, så jeg var nok den flinkeste gutten, det var jeg nok. Ja. Men jeg har egentlig ikke noe sånn veldig intelligens, men jeg... Men jeg later kanskje som jeg kan ting, og jeg er veldig interessert i ting, og jeg har kanskje en bredde i kunnskap og sånn, så folk tror jeg kanskje er glupere enn jeg er, men selvtilliten min har jo alltid vært veldig høy da, på grunn av det at jeg ble mobba da. Men så skjønte jeg liksom at Gud hadde med visdom å gjøre, så åpnet jeg det her, vet du, begynnelsen til visdom var å frykte Herren, og så var det litt kamp og litt sånt da, men det åpnet seg et nytt liv, og jeg ba til Gud, og så fikk jeg bønnesvar, og så...
Ja, og så var jeg 15 år, og da var det all in. Ja. Jeg var jo protest også, det var bare å finne den mest gærne sekta I byen, og så melde seg inn der, det var jo bare... ja. Her skulle det protesteres ja, mot foreldre og søsken og alt som var. Så ja. Det var litt sånn nå da. Så ikke alt var like bra. Men jeg skjønner jo at her det en lang troshistorie, som begynte du av 15, og her kunne vi snakke I ukevis. Helt klart. Mye spennende ting. Men I dag så du aktiv med I en menighet som heter Bless. Ja. Og det et engelsk navn. Ja, det ble sånn, det sto mellom det og et annet navn, og så var det en liten sånn en avstemning, og da, og alle, da ble det Bless. Alle menigheten vet hva det betyr? Ja, det var jo liksom det at vi ønsket å være til velsignelse, ikke bare være velsignet, men at vi skulle være til velsignelse for andre da. Ja, hva slags menighet dette her? Vi jo en pinsemenighet da, ja. Så, som uavhengig, så, en såkalt fri pinsemenighet. Ja. Jeg kommer jo fra Fri Evangeliske. Flere I menigheten kommer fra Fri Evangeliske. Ja. Jeg har kjøpt et lokale som gamle misjonshuset. Ja. Fri Evangeliske I Sarpsborg. Ja. Og en del har jo bakgrunn fra litt sånn Maranata og så videre. Jeg har jo vært I mange år også I vekkelsesenteret som svigerfamilien startet. Ja. Oddvar Linkas. Ja. Som selvfølgelig og vært med der I mange år. Ja. Men nå vi altså I Sarpsborg og på Bless, og vi har jo litt som Maranata just da. Vi synger fra Sildiregn, og vi gjør det enkelt, og vi kjører frie vittnesbyrd, og går noe gærent, så bryr vi oss ikke om det. Og halleluja, ropet sitt og løst. Det gjør det. Vi nok litt fri. Ja. Du, vi skal snakke mer med denne her gladgutten her. Det må jo, ikke så lenge, men vi skal få en sang. Men før det vil jeg bare si at vi skal ha bønnstime. Ring inn dine bønneemner. Du syk, har du ulike behov, så send det ikke sikkert vi klarer å lese alle, men vi skal ta deg med bønn. Og Gud, han kjenner alle behov, og han ønsker at vi skal stå sammen I kveld for at du skal få bønnesvar og få et forandring I din situasjon. Nå får vi en sang, og så skal vi fortsette den spennende samtalen med Erik Wold. Det var Hellig Ånd med Kjetil Olsen og team som vi hadde her på en bønnekonferanse vi hadde på Vision Norge I januar. Og I januar som kommer så blir det I Haugesund, bare så du vet det. Vi kommer litt mer tilbake til det. Men jeg har en herlig samtale med Erik Wold. Han ble frelst som 15-åring, og det var en kraftig omvendelse der. Litt protest, men det ble allikevel en skikkelig kursendring. Og så har han levd, og nå han 60 år, og så han brennaktiv I en menighet som heter Bless. En fri pinsemenighet. Det må være det beste av to leire det da. Som smelter sammen I en sånn, litt sånn karismatisk, herlig gjeng som bare elsker Jesus og elsker å komme sammen. Ja, det er en veldig fin menighet, bare for å si det rett ut, ja. Birger. Ja. Jeg har jo litt fartstid her, jeg har jo vært med I bransjen I... det må jo bli 45 år det her nå. Ja. Og har jo opplevd forskjellige tider og forskjellige stemninger I en menighet. Sånn vil det alltid være, og det kan være vanskeligheter, men maken til den menigheten vi har nå, Birger. Ja. Kjære Gud, altså. Vi har jo ikke problemer, og det så mye herlige mennesker, og åpne mennesker som tar seg til hverandre, og... Nei, vet du hva? Det her helt unikt det som... Ja, jeg var og besøkte dere og fikk kjenne på både sangen og musikken, og det jo Sildiregn og de gamle sangene, men allikevel en voldsom respons I folk. Det var mange av de som elsker å be til Gud. Og... Fortell litt hva slags folk kommer på disse møtene da. De veldig forskjellige altså, på lørdag på lørdag vi har lørdagsmøter og da kom den plutselig en hel buss fra Varna de skal egentlig komme til uka da men de kom nå og det var jo og da slipper vi til de som der, de med når vi kommer sammen så har en vær nå som regel så har vi frie vitnesbyrd og det var jo herlig disse sang og var med vet du Og så hadde vi noen som kom fra Oslo, fra en annen, eller fra en kjent menighet I Oslo, men som bare elsket det enkle, frie som vi har, og vi roper til Gud, og vi priser Herren, og ja, vi Gleden sitter litt på utsiden. Ja, det gjør det, vet du. Vi ler og vi gråter med hverandre, og har veldig frie møter. Men på lørdag så var også Hans Erik Grått der. Ja. Og jeg sier, Hans-Erik, nå kommer du fram, og så tar du en sang, og så det du har I hjertet ditt, slepp det løs. Ja. Og kjære Gud, vet du. Så vi elsker jo forskjellige stiler, og vi elsker jo forskjellige, og
Derfor elsker jeg Egypt da, jeg vet ja, jeg synes ja, ja. Det herlig musikk nedi der også. Vi skal snakke om Egypt akkurat nå, men hvordan får folk kontakt med dere, Erik, hvis de vil besøke menigheten i Sarpsborg? Ja, vi holder til i Kirkegata 40, det midt i sentrum, ja. Og ikke langt fra jernbanestasjon. Ja. Så det bare å ta kontakt med oss, eller søke opp Bless Kristent Fellesskap på Facebook. Ja. Så streamer vi også møtene, så kan du få litt inntrykk av møtene, og så kanskje får du lyst til å komme en tur og besøke oss. Vi prøver å streame de fleste møtene nå. For og så har dere møte på lørdagskveldene. Vi har lørdag klokka 7 har vi ja. Møter. Det er, vi er, jeg vet ikke hvorfor, men det er bare sånn. Ja. Vi greier liksom ikke å ha møter andre dager. Nei. Jo, det men, gjør vi, for vi har mye møter. Ja, ja. Men det er fantastisk, og vet dere hvordan dere kan få tak i menigheten Bless i Sarpsborg? Ja, vi har jo en hjemmeside også, det er litt ja. Stund siden, den ble jo oppdatert, for at det her er for et år siden. Ja. Men da hadde vi besøk fra pastor Albert, og da hadde vi tre herlige kvelder, så ja. Men vi kjører på. Veldig bra. Men du, Erik, du var med meg og Kjell og Glenn. Vi havna i Egypt sammen. Vi har jo pratet litt om dette før, og så du nevnte at du hadde lyst til å være med, og så fikk vi det til nå. Vi hadde jo en pastorkonferanse i Alexandria. Du reiste ned litt på forhånd for å kjenne litt på trøkket i Kairo. Ja, jeg tenker jo, det er jo veldig dumt å sitte og ha navnet sitt på flybillettene til liksom Birger og Kjell. Da vet du jo ikke hvor du havner. Om du havner bak lås og slå, eller om du kommer frem. Så jeg tenkte, her gjelder det å komme litt før og være litt turist. Ja, ja, ja. Du, Kairo, hvordan er den byen? Nei, svært. Ja. Det er svære forhold. I forhold til Sarpsborg? Ja, det er jo det er folk der også, litt mer. Over 20 millioner er det i Kairo. Ja, det er helt utrolig. Nei, altså, jeg overnatte over flyplassen da, etter godt råd fra deg, det her lønner det seg. Og så dro jeg gårde på morgenen. Ja. Da tok jeg en sånn Uber, sier de. Ja. Så en bil, og det var 50 kroner, så var det jo i sentrum. Ja. Og der hadde jeg leid meg på et hotell som var veldig billig. Ja. Og flott, helt greit. Ja. Og så dro jeg ned til det kristne området, ja. For jeg synes det var morsomt å se liksom den brønnen og der hvor Mente Josef jobbet på disse murene, gamle romerske murene der, og all den historien rundt der. Da. Så det var veldig moro. Fikk jeg kjørt tog derfra og gikk inn, og egypterne er jo veldig sosiale, vet du. Ja. Det er jo trivelig, vet du. Ja. Kommer du utenfor liksom, de turiststedene, så er jo folk er folk, og ja. Det er ordentlig, alle skal hjelpe deg, og ja. Ja, skal jeg gå her eller der, og alle engasjerer seg hele togvogna, vet du. Så det var moro som bare det. Ja. Og så kom jo vi susenes etter, og så dro vi til Alexandria, eller mellom Kairo og Alexandria, og hadde en pastorkonferanse og lederkonferanse. Ja, og så fikk jeg oppleve Kjell på McDonald's da, det må jeg bare ja. Det var, er jo fantastisk. Ja, for det var ikke bare mat. Nei, det er jo, han har og drar jo opp bladene sine fra innerlomma han, vet du, med Jesus og himmelen og det hele. Ja. Og Halltorp i god gammel stil da. Du, you see this young man, sier to sammen. That's me. Ja. Og så var praten i gang, og da tenkte jeg, nå trekker jeg meg bort og spiser en burger, mens før det blir en menighet her. Ja. Så dro vi videre. Ja. Og traff disse herlige menneskene på konferansen der, fra 110 ulike menigheter. Ja, og så for et sted. Ja. Vi har litt bilder, vi må se om vi kan få fram noen av disse bildene. Her har vi Erik Woll i frimundur på talestolen. Ja, det var moro, Birger. Ja. Og da kjenner jeg at jeg er fra Bless. Da, ja. Da kjenner jeg det bare bobler på, og ja, er vi på møte, så er vi på møte. Da gir vi alt. Ja, og du snakket jo om skyggen da, men skal vi ikke komme inn på det, for du må ikke få lov til å begynne på det, for det var sterkt budskap, men responsen i folket? Ja, det var bra respons der. Det var jo bare herlig. Det skulle bare mangle med så mye pastorer. Ja. Og ledere, men hva sitter du igjen med etter å ha vært sammen med disse? Hva tenker du når du møter de kristne der nære? Det første jeg tenker på er når vi kom dit. Ja. Den der enorme høye muren og en svær dør som åpnet seg. Og så kommer vi inn på dette området hvor du ser folk her nå priser Herren. Da. Men ja. det var jo som å være et pinsekloster. Ja. Det var ganske stort her da. Ja, bevepnet vakter. Bevepnet vakt på der, og ja. Ja, det var litt sånn, det var litt spesielt. Her salver vi og ber for alle sammen i et møte der. Mm. Veldig morsomt å være sammen med Kjell, og, ja. Synes jeg. Ja. Han er en gammel sånn helt for meg, Arne, skjønner du. Han er 83. Ja, han er det. Og i full gass. Men du vet jo, når jeg var ung, vet du, ja. Så lyttet jeg til Halltorp. Ja.
og hans preken fra 1977, den tror jeg faktisk jeg kan utenat fortsatt. Ja. For jeg hørte så utrolig mye. Men han litt lengre da, for at den teipen jeg hadde, den gikk litt sånn langsomt, så jeg var liksom, jeg skal ta likevel, ja. Liksom, men jeg kan... Så jeg sa til Kjell at hvis du skulle svikte, så kan jeg ta inn de gamle prekene mine, for den kan jeg fortsatt. Det bra da. Men fremdeles tilbake til egypterne. Ja. Ja. Hva er, når du, jeg, vi prater jo litt om det den her, men når du kommer fra så mange ulike kirkesamfunn og så mange ulike menigheter, og merker likevel det sterke fellesskapet. Ja, det var veldig spesielt og så åpne. Og jeg tenkte, her er det vel både ortodoks og katolikker, så jeg gikk bort til en som jeg så liksom var kledd med liksom, sånn en lang sånn kors ned på her og en sånn snipp her, så tenkte jeg, jeg hører hvordan han har det og hvor han kommer fra, men det var jo lederen av Assemblies of God for pinsebevegelsen, så det var... Jeg traff ikke helt der. Men alle jeg så var jo hendene i været, og det var fullt øs, altså det var bare... Ja. Det var pinsekraft. Og så satt de etter møtene. Ja, og vi sang, vet du. Jeg ble så kjent med så mange, vet du. Ja. Og utover kveldene der spilte bordtennis med guttene, vet du. Og ja. Svømte borte i bassenget, der fikk jeg meg en liten dukkert. Og... Ja. Men de satte så pris på fellesskapet, og jeg var litt inne på den enheten også, som egentlig, de kom fra forskjellige sammenheng med den enheten som var blant de. Mm. Men det er det, vet du, vi er familie, vet du, vi er ikke kirkesamfunn, vi er familie, vet du, det er det som ikke folk skjønner. Ja. Kollegaene mine lurer på det greiene der, de liksom, ja, men hva om de liksom, hvordan vet du hva de, og hvordan de tenker om religion og liksom sånn, men ja, de skjønner ikke det her med brødre og søstre greiene, kan du gå inn i en vilt fremmed menighet i et eller annet land langt nedover, og så kjenner du bare, fantastisk. Det er herlig, ja. Du, nå har jeg valgt ut en sang litt med tanke på deg, Erik. Ja, vel. Så nå får vi misjonsbefalingen «Jeg er herlig frelst». Ja, nå har jeg to av gode gutter som skal være med og dele under bønnekonferansen i Haugesund. Du, det blir fint å ha dere med, Håkon. Ja, du? Det blir veldig bra. Det blir flott å komme til Haugesund igjen. Ja. Fra 4. til 8. januar blir det braket og løs med undervisning og mye bønn. Du, bønnekonferanse, Håkon. Det har du vært med på mange av. Ja, du vet bønnesnadder, så det dras man i. Jeg synes, hvis du skal invitere meg til noe herlig, så inviter meg til et bønnemøte og en bønnekonferanse. Og Haugesund er en vekkelsested. Ja, veldig. Ja. Det har vært et bønnemiljø der som har skapt vekkelse i tidligere tider, så det skal skje igjen. Haugesund skal skakes av vekkelse, det tror vi på. Ja, og Kjell, du er også med, og du har vært med på disse bønnekonferansene før, der vi samler folk fra hele landet. Hvordan ser du frem nå? Det er jo så fint når vi kommer inn sammen. Ja. Fordi vi har de største og dyreste løftet tilknyttet bønn. Den som ber han får, det er så herlig. Og så kan vi be så vi blir glade. Ja. For han gir bønnesvar så vi kan glede oss og fryde oss. Og nettopp dette med å samles i enhet, det er en sånn en kraft i den velsignelsen og den troen som bryter barrierer. Og vi har tro på vekkelse og fremgang for Guds ord, altså. Ja. Og den tiden vi lever i nå, Håkon, så er det jo viktigere enn noen gang å be. Ja, det er så viktig å samle bønnefolket, for vi kan være med og forandre atmosfæren i landet vårt. Ja. Du vet at når Guds folk ydmyker seg og ber, så vil han tilgi folkets synder, og han vil lege vårt land. Ja. Tenk for et løfte. Vi har legedom i våre hender. Vi kan skylle på politikere for alt mulig, men vi har egentlig kontrollen. Ja. Vi rører ved universets maktsentrum. Ja. Banen er en ny og levende vei, like inn til Faderens trone, og der holder vi på. Amen. Ja. Vi har nøkkelen nettopp til å låse opp og låse igjen, og vi vil låse igjen alle disse mørke strømmene og låse opp Guds rikdom og ærlighet, så vi tror at det bryter igjennom på denne konferansen i Haugesund, så der må du komme og være med. Så blir jo Dennis med, og Kjell Haltopp og Håkon da, men Pastor Albert også, som er et utrolig flott bekjennskap i nasjonen vår. En pastor som står i et banebrytende arbeid, og så blir det jo mange andre med her, Alf Magnus også, som er en profetisk røst i Norge. Det er han. Så 4. til 8. januar, du kan gå inn på checkin.no, og så kan du skrive bønnekonferanse, så kommer du til påmelding av info og alt mulig, og hotell og alt, vi bor der, og har flotte dager sammen, så hjertelig velkommen skal dere være. Ja, da håper jeg vi ses i Haugesund i januar, så gå inn på troensord.no eller checkin.no, og så melder du deg på og får mer info om konferansen der. Jeg har storfint besøk her i studio av Erik Wold, en herlig Jesus-begeistret mann, som er fullt 60 år, og fremdeles glad og fremdeles begeistret. Hæ?
Du synes jeg skal trappe ned nå? Nei, det fra 15 også til 60, det jo det jeg kan, også fremdeles begeistret, det et kvalitetstegn. Ja, men det jo liksom, ja. Det bare kroppen den blir litt eldre, vet du. Det jo like barnslig, vet du, som alltid. Og så legger jeg merke til at det kort vei fra latter og glede til tårene. Ja, det går unna, men det gjør det på bless også, ja. I menigheten min. Der er det, det er mye følelser. Ja. Så og vi er ikke redde for det, vi slipper med, løs. Og tankene, alt liksom henger sammen da. Ja, det er jo, men mye er jo, men jeg orker ikke det der trege, jeg får helt fnatt, ja, altså. Ja. Jeg kalte det sånn busserull, jeg husker det var sånn busserull når jeg ble frelst. Ja. Og jeg skulle være så innmari tregt og... Ja. Jeg hørte på et møte, det var så dødt, sa de, at det var faktisk en som døde. Men de måtte bære ut mange før de fant en rette. Så sånn er det ikke på bless. Nei, der er det... Fullt og fart. Men du, hva brenner i hjertet ditt? Del noe med oss fra hjertet ditt, Erik. Ja, jeg vet ikke. Altså, Birger, jeg holder på med lignelsene til Jesus. Ja. Og døm er leie. Ja. Å forstå. Ja. Er det ikke det? Jo. Ja. Det er mange av de som du får virkelig... Det er mye innhold og dybde i. Ja, men ja. De som sier at de er enkle å forstå, de har jo ikke lest dem. Nei, nei. For eksempel, her står det, og det passer jo, som vi hørte her fra brødrene, og som tema her, og at folk kan sende inn bønnebegjær, og da det jo interessant å se hva Jesus sier, en lignelse som handler om det med bønn da. Og han sa en lignelse til dem at de alltid skulle be, og ikke bli trette. Og så på slutten så sier han, men skulle da Gud ikke hjelpe sine utvalgte til deres rett, han som roper til ham dag og natt, og han sen når det gjelder dem. Jeg sier det, han skal skynde seg og hjelpe dem. Ja. Så at han sier en lignelse, at de skal be og ikke bli trøtte, det må vel være litt over lang tid, Birger, må det ikke det? Ja, utholdende bønn. Utholdende bønn, ja. Ja. Og litt pågående også, for det er jo denne enken her da, som plager den her. Ja, nå skal ikke du ta prekenen min, vet du. Nei. Det er jeg som holder på nå. Men på slutten her så sier han at han skal skynde seg. Ja. Og det er jo litt sånn, hvis vi er litt bondærlige, så snakker vi jo litt sånn mot hverandre, ikke sant? I sånn, du vet hva jeg mener, og så sier vi det, og så sier vi det akkurat det motsatte. Men så er det sånn Jesus gjør også. Ja. Han sier to ting på en gang, at de skal holde ut, og så skal Gud skynde seg. Og da var jo det at det var en sånn dommer da, i den byen som du er inne på her. Ja. Og han gikk sikkert og la seg sammen med kona si og bredde tepp over seg og tenkte, nå skal vi ha det hyggelig her. Ja. Men så begynte det å smelle ute på døra, vet du. For der kom jo denne enka og banka og slo. Og hun var vel rimelig vill. Og du skjønner at selv om jeg er elektronikkingeniør, for det er det jeg jobber med, så har jeg lett litt gresk. Ja. Ja, og hvis du leser den greske teksten, så står det at han ble redd at hun skulle gi henne blått øye. Ja. Det står det. Rett og slett slått igjen. Ja, du visste det? Ja. Ja, ja, men det er bra, Birger. Ja da. Jeg skjønner ikke så mye gresk, men akkurat det har fått med meg. Men sinne av gamle damer, det kjenner du til. Ja. Og hun gikk løs, altså. Og hun dunket og slo, og så til slutt så sier jo han der dommeren at... om ikke jeg bryr meg om Gud, om ikke jeg bryr meg om folk, så skal jeg i hvert fall hjelpe hun her, for hun er gæren. Ja. Det er fantastisk. Og vi har noe. Ja. Og vi har hatt noen sånne i menigheten nå, hvor vi har ikke bare eldste brødrene, men andre brødre som er veldig stødige og har sagt til noen at nå må du legge bort det der, for nå, det går ikke nå. Nei. Nå må du slå deg til ro med situasjonen som du er i, og ikke ha sånt... vi hadde blant annet, jeg som var litt pågående da, og ville ha noe, vi regnet at det her er ikke smart å dvele ved. Men du vet, plutselig så ordnet det seg. Det som var helt utenkelig for alle, det ordnet seg en sånn en situasjon da. Så sånne enker som kommer rundt med kjeppen og dunker og slår og banker på himmelens port, dem skal vi ikke kjimse av. Så kanskje det er noen her også som har sendt inn bønnebegjær, kanskje de har gjort det mange ganger. Kanskje noen tenker at nå er det på tide å gi seg, nå er det ikke noe vits i å mase mer. Men han sa en lignelse om en enke som ikke ga seg, og som fikk svar. Ja. Fantastisk. Det var fantastisk, Gunther. Og så sier han at vi skal be å ikke bli trette. Ja. Ikke gi opp. Han sier det. Ja. Og hvis vi da er litt pågående, og bare fortsetter,
så skal Herren skynde sig. Ja, det er, ja, jeg er ikke helt i mål med den der lignelsen. Det er noe her som jeg... men det er i alle lignelsene, det er noe mer, det er noe dypere, og det er fantastisk, vet du? Ja. Moro å lese. Ja, ja, ja. Men kan ikke du be litt for de som sitter hjemme nå? Vi tjuvstarter litt på bønnens time, og så ber vi litt, så ber du velsignelse, for der sitter jo alle slags folk. Også ja. Noen som har gitt opp også. Og så har de fått et ord fra det, at vi skal ikke gi opp. Vi skal fortsette å be, uten å bli trette. Ja. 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 Ja, Herre, vi takker deg, Herre. Takk at du ser den enkelte som sitter og ser på dette programmet, Herre. Noen har kanskje ikke den store tro, Herre. Noen har en stor tro, men takk at du er kommet for at alle skal få oppleve deg. Ja. Priser deg, Herre. Takk deg, Herre, for denne dama som jeg også ba for nede i Egypt, Herre, som ble helbredet av Jesus, Herre. Halleluja, det overrasket meg. La også noen få oppleve det på samme måte her nå i kveld, Herre, at det blir en overraskelse hva du gjør, at du griper inn i noens liv. Du ser til noen som har problemer med å sove, noen som sliter i ekteskap, du ser til en som sliter med ting med sine barn, du ser det alt sammen, og skal du bare la din hvile og la din trygghet, din ja. Salvelse komme over dem som lytter til i Jesu navn. Takk at du sa det, Herre. Å, Herre, som jeg fikk høre som en guttunge, Herre, den som ber, han får. Ja. Den som leter, han finner, og den som banker på, for ham skal det lukkes opp. Lukk opp for noen her i kveld, i Jesu navn. Amen. Amen, amen. Takk, Jesus. Tusen hjertelig takk for at du kommer. Tida går så fort, men vi har fått prate om ganske mye. Må Gud velsigne deg og menigheten Bless i Sarpsborg. Så ta kontakt og besøk dem på lørdagskveldene i menigheten der. Kan hende du kommer til å bli overmåte velsignet. I menigheten Bless. Da skal vi få en sang fra Sunnøve Ånesund, Den skjønne jøde. Ja, Sunnøve Ånesund er Karmøy-jente, som har sunget masse flotte sanger, og her var det Den skjønne jøde. Og nå er vi tilbake igjen i studio med to andre gladgutter og tjenestegaver, og det er jo det er Inge Røysland og Svein Egil Fikstvedt, og vi har allerede pratet litt om det som der står i tjenesten og sånt, men dere også har, det jeg tenkte litt på, dere har jo, dere, du er pastoren hans, og så er samme menighet, og så har dere to forskjellige misjonsengasjement, men også som fungerer litt sammen. Ja. Ja, det er jo interessant. Ja, visst. Det trenger ikke være mer komplisert enn som så, vet du. Det er enkelt. Ja. Ja, vi har reist sammen, spesielt tidligere tider som jeg og Inge reist en del, har hatt kampanjer i India og var i Egypt en gang og vært forskjellige steder i Ungarn og. Så det er fint å samarbeide. Ja, jeg synes det er forbildelig og et flott eksempel det at det som dere gjør. Og så har så reiser dere jo begge to rundt forbi Norge, og jeg tenkte vi kunne prate litt nå om situasjonen i landet vårt og hva som ligger på Guds hjerte for vår nasjon. Vi vet jo at det er vekkelse, og så har vi litt ulike tanker kanskje rundt om hva som skal til. Men hva ligger på deres hjerte der i forhold til Norge, og hva er det som er viktig nå? Kanskje begynner med deg, Inge. Ja, jeg brenner jo veldig for meningsplanting når det gjelder Norge da. Ja. Så vi har jo teltet vår og sånt. Hvert år så har vi Arabygd midt i Norge, bokstavlig talt, altså oppe i Vinje. Der har vi telt, og vi reiser litt rundt forbi med telt, og det er jo evangelisk, det er jo for å få mennesker frelst og sånt. Men så har du jo dette med å bevare mennesker, det å bygge, det å etablere seg på ett sted, og vokse sakte og sikkert på ett sted. Ja. Som ser mer og mer viktig da. Så det å kombinere det med både det apostoliske og det evangelistiske, det at man er man bare der ute og sånt, så er det et buff her og der og sånt, men hvis ikke man samarbeider og prøver å ta vare på denne høsten, så faller det litt i fravann, og derfor er det så viktig å samarbeide. Mm. Så vi føler at vi er litt sånn Antiokia-menighet. Ja. Vi har veldig mange evangelister som har kommet til oss. Ja. Svein Egil er jo en av de som har egne tjenester med flere faktisk i menigheten som har det. Mm. Så jo eldre en blir, jo mer ser du hvor viktig det er med teamwork og samarbeid. Bare sånn som de apparatet som står bak himmelpartner. Mm. Det med at
for eksempel Jan og Inger Britt Åbø, som startet bruktbutikk, Sareptas brukthandel for en del år tilbake, som var med å få løst det med ut i fulltidstjeneste, og som gjorde at økonomien kom på plass, og som den dag i dag hvert år driver inn store summer for å, at vi kan ha vår kampanjemaskin ute på misjonsmarkene. Ja. Det er sånn at, oi, det hadde ikke gått uten. Så når du ser teamwork med samarbeid med Mission Alliance, med Negel og flere andre tjenester og sånt, og at dette klarer ikke en mann eller to mann eller tre mann, altså dette må vi være en hel Guds armé på, altså, for å gjøre. Fantastisk. Ja. Og Svein Egil, vi ser jo nå i Norge, jeg kjenner i hvert fall på det, at det har vært en eksplosjon av umoral. Jeg hørte jo du preke litt i sommer også, der du delte noe av dette. Og det, den klare forkynnelsen, Guds ord, sannhet, det er ikke like selvsagt lenger å bli forkynt. Mm. Det stemmer. Hva tenker du om det? Du, det er jo en stor sorg. Ja. At det er så mye frafall fra Guds ord. Ja. Og hva kan vi gjøre med det? Men i hvert fall flest mulig må bare stå på Guds ord, forkynne Guds ord, rette deg i henhold til Guds ord. Ja. Og tenke på det, at det er hvor viktig det er å styrke de troende, styrke menighetene. Paulus dro jo også på sine misjonsreiser. Ja. Etter de hadde plantet menighetene, så gikk de rundt og så styrket menighetene. Ja. Og så står det at de økte i antall og så videre. Og sånn. Så jeg tenker at hvis en menighet har 100 medlemmer, så har man egentlig 100 evangelister. Ja. 100 misjonærer og 100 pastorer i hverdagen, selvfølgelig. Ja. Det er i sin verden, en verden som gjerne jeg aldri selv når. Så jeg tenker på det å utruste troen til å gjøre Guds gjerninger, stå for evangeliet, og det handler ikke bare om å liksom være beinhard på å stå på liksom en sannhet i teorien, men å betjene mennesker med Guds kjærlighet og med Guds kraft. Ja. Det er klart. Så det er ikke sånn at vi slår i harde klubber og sier dette er rett, dette er galt. Det er med vekker som rett er galt i henne til Guds ord. Ja. Vi forkynner det, men det er jo mye mer enn det også. Det handler om Kristi sinnelag, å nå mennesker der de er. Men vi kan ikke nå mennesker der de er med Guds kraft hvis saltet har mistet sin kraft. Nei. Og jeg delte jo en del, jeg fikk et budskap fra Herren i sommer om dette med de gamle grensesteinene, at vi har flyttet på de. Og så sier jo Bibelen at vi flytter ikke på de gamle grensesteinene. Og når vi gjør det, så frarøver vi stjeler noe som ikke tilhører oss. Og jeg føler, som det gjelder forkynnelsen, også tyngdepunkt i forkynnelse, hva som er synd, hva som er, vi har flyttet på mange ting da. Og vi ser en liberalisering på mange plan, og det kommer nok til kostinge å forkynne evangeliet og hele Guds råd til frelse i tiden som kommer. Ja, men det er jo veldig godt å vite at vi er på vinnerlaget, fordi at kraften ligger jo ikke i liberalismen. Nei. Det er ingen salvelse i liberalisme. Nei. Det er Laodikea, det er frafall for Guds ord, ikke sant? Så derfor er det heller ikke salvelse eller kraft i det. Nei. Så de som har gjennombrudskraften i seg, de ligger ikke nødvendigvis i det konservative, for de kan jo bli lovisk og alt det der, men vi er jo, vi tegner oss selv som konservative, ikke sant? Troende, at vi tror på og avholder Guds ord. Ja. Så det er der kraften ligger, det er der gjennombrud ligger. Ja. Så vi er jo på vinnerlaget. Ja. Det er der vekkelsen kommer fra, kommer ikke fra liberalistene. Nei. Nei. Men vi ser jo at det er en kamp når kjente pinsepastor i Skandinavia nå går ut offentlig, og det skjer liksom i Oslo, misjonsmenigheten. Vi ser hvordan tingene rører seg i Kristen-Norge og i Skandinavia. Og der skal vi være en kraftig motvekt. Ja. Vi sitter ikke stille, vet du. Nei. Lyset skal settes på et høyt sted, ikke sant? Ja. Så mer enn noen gang så trenger vi forkynnere som er uredde, og som forkynner Bibelen. Ja. Forkynner Guds ord. Og det kommer til å koste litt i tiden som kommer? Det kommer til å koste. Og jeg har selv i flere år vært veldig fascinert over det som man kaller for Jesu avskjedstale, Johannes 14, 15 og 16. Ja. Han snakker om kjærlighet, den hellige ånd, men han sier også, bli ikke overrasket om verden forfølger dere, sa Jesus. Ja. Så vi må nødt til å ta med hele den pakken. Det var jo det siste Jesus virkelig underviste om hele denne store talen der. Forberedte disiplene sine på hvordan livet skal se ut når han har dratt til himmelen. Ja. Og der er vi nå. Og jeg vet ikke, men vi får jo besøk nå til helga på Tronsreise til Sven Nilsson. Han er 92 år.
Han profeterte her for ikke så lenge siden, han snakket om at i Sverige da, men jeg tror også det gjelder Norge, for Oddvar Tegnander profeterte noe av det samme, at det kommer en hendelse, det kommer til å skje noe, sånn som Estonia når den sank, når Olof Palme ble drept. Vi vet jo hva som skjedde med Breivik, altså noen, det skjer noe som får hele nasjonens oppmerksomhet imot det som skjedde. Alle vet om det, og det har pågått i årevis. Men når Gud kommer til å gjøre noe, der hele nasjonens oppmerksomhet blir vendt imot Jesus. At Gud vil forløse noe, at det kommer noen hendelser, vekkelser, som forløser noe fra himmelen, som får en nasjonal og kanskje en internasjonal oppmerksomhet på Jesus. Kristus, krisetider kan bli Kristustider. Så det er noe med det også at det, man hører jo masse fint fra Ukraina også, mennesker som kneler ned på gatene, på torget i Kiev, ja, ber det Gud om beskyttelse fra landet og så videre. Så det er noe med det altså, når midt i trengsler, midt i kriser, midt i ting som skjer, så må vi be om det, at det skal bli også en Kristustid, ja, når sånt skjer. Vi skal gå videre med litt sang før vi prater videre, men har du bønneemner, ring inn til callsenteret, send sms, få inn bønneemnet ditt og vær med oss i også bønns time etterpå, så skal vi sitte her, vi tre, og vi skal ta ditt bønneemne med oss, og vi skal stå sammen for at du skal få oppleve et mirakel. Og Jesus, han er her i kveld, han er hos deg, så dere har alle muligheter å åpne. Så nå får vi en sang av Jan Honningdal før vi fortsetter samtalen. Ja, det var nydelige toner av Jan Honningdal, som har holdt på i årevis, så det er fantastisk. Og vi sitter med Svein Egil Fikstvedt og Inger Øysland, og vi prater om vekkelse og nasjonen vår, og viktigheten av et gjennombrudd, for det har vi tro på, altså at Gud skal røre ved nasjonen vår. Krigen, elendigheten, nøden, alt kommer så mye nærmere nå. Ja, gjør det. Men det som du var inne på, at krisetider er vekkelsestider, og kan vi tro på en vekkelse nå før Jesus kom igjen, Inge? Er det mulig? Ja, jeg tror det, altså. Det er jo to syn på det, da. At ja, det blir mørkere og mørkere, og at det blir verre og verre, og mindre blir frelst. Liksom at det er liksom tegnet på at nå er det nesten ingen som blir frelst lenger, så nå, ja, nå er det slutten. Men jeg tror jo på dette seinregnet, da. Altså. Ja. Jeg tror at tidligregnet kom på pinsefestens dag, og så tror jeg på et seinregn. Og det begynte jo for så vidt med pinsevekkelsen, og altså hus og strid, men allikevel så tror jeg på crescendo, altså før, ja, opprykkelsen. Jeg, ja, tror på det, jeg går for det. Ja. Jeg går ikke for noe annet. Nei. Nei, og det er jo sånn, mørket blir mørkere, det ser vi jo. Ja. Men når mørket blir mørkere, så blir det allikevel lyset sterkere da. Ja, det gjør det. Så kontrastene blir større da. Og det er jo noe av det vi kjenner på nå med liberalismen, hvordan den også påvirker og trenger seg langt inn i så tidligere da bibeltro sammenhenger. Ja. Et frafall også der. Ja. Men midt i det så ser vi et folk som reiser seg. Vi gjør det, og der passer jo Jesaja 60 veldig godt inn. Ja. Stopp og bli lys, for ditt lys kommer. Og over deg har Guds herlighet gått opp og så videre og sånn. Ja. Så står det også, se dypt mørke er over folkene. Ja. Men over deg har Herrens lys gått opp eller noe. Så det var fritt oversatt. Ja, ja. Men det er et sterkt ord. Ja. For dette mørke og lys på den måten, trenger ikke være, altså det er motsatser så det holder, men midt i mørket, midt i elendighet, så vil også Guds lys på sine enda klarere. Og det er derfor det er viktig at vi har sterke, levende menigheter og bibelsk forkynnelse. Ja. For dette, jeg tror at det vil komme en tid der mennesker vil søke til Guds menighet som aldri før, faktisk. Ja. Mm. Og hva tror du er viktig nå, Inge, den tiden som nå er, for at vi skal få oppleve dette? Hvordan kan folk være med og koble seg på? Nei, det er viktig å komme til kilden direkte, hver enkelt med å drikke av kilden selv. Mm. Og det har jo med bønneliv å gjøre, det at man har et fungerende bønneliv, at hver og en søker Gud og tar det ansvaret. Mm. Så bønn er jo veldig viktig, hører du det. Jeg skal ha bønnekonferanse nå, det er veldig, veldig viktig å sette det på agendaen. Jeg vet jo selv personlig, hvis det ikke tar tid til å ha et bønneliv, så vet jeg ikke hvordan det skulle gå med tjenesten for øvrig. Så det er fundamentet. Og det går forutvekkelse, så et folk som lever sterkt i bønn, det er vekkelsesfolk. Ja. Har noen få sekunder, Svegel, hva tror du må til nå? Ja, bønn har blitt nevnt, men ja, også proklamasjon av evangeliet, ja, hvis ordet lyder klart, og at man også rekker ut
hendene til mennesker og betjene mennesker der de i livet sitt. Ja, og da det noe som skjer, og denne kostbare oljen og salvelsen kommer over mennesker som vil tjene Gud. Mm. Ja. Ja, absolutt. Så dette skal vi snakke mer om, og bønnens time, ring inn ditt bønneemne, send sms, e-post. Vi skal ta og lese opp mange bønneemner, og Inge skal være med å synge litt også, så du får live musikk fra studio. Så vær med oss og vær bedende, og så skal vi få en fantastisk time sammen der Jesus skal røre ved deg. Så følg med oss. Da du velkommen til bønnstime her på Visjon Norge denne mandagskvelden. Og tenk at vi kan bruke noen time sammen med deg. At du også kobler på i bønn. At du også er med oss og ber for de ulike bønnemnene. Vi klarer nok ikke lese, for det er kommet inn så enormt med bønnemner. Men vi skal lese opp en del, og så skal vi be for menneskers behov. Og jeg vil bare begynne å ha med meg Inge Røysland og Svein Egil Fikstvedt. Og det er godt. Det var to og tre der ble enige å be om, står det i Bibelen. Det skal vi få. Vi skal få bønnesvar i kveld. Og når du kobler på oss og din tro, sammen med oss her i studio, og med hele Norge nå, så skal vi få en kraftig time. Men det står i 1. Johannes brev, det er veldig kjente bibelvers, men det står i kapittel 5 fra vers 14. Dette er den frimodige tilliten vi har til ham, at om vi ber om noe etter hans vilje, så hører han oss. Og så stopper det ikke der, så sier han, og hvis vi vet at han hører oss, uansett hva vi ber om, så vet vi også at vi har fått våre oppfylt bønnemnene vi har bedt til ham. Tenk det. Vi har en Gud som hører oss. Vi har en Gud som har presentert sin vilje i sitt ord. Og er det Guds vilje å helbrede alle, Inge? Ja, absolutt. Gud vil at alle skal bli frelst. Gud vil at alle skal bli helbredet. Gud vil at alle skal bli åndsdøpt. Ja. Ja. Så det står ikke på Guds vilje her? Nei. Nei? Den er klar. Og når vi da ber, Svein Egil, ja. Da skjer det noe. Absolutt. Vi har løftene som du leste nå, at den som ber, han får. Altså, Bibelen er full av løfter som har med bønn å gjøre, faktisk. Ja. Ja. Og da er det sånn altså i kveld at har du fått bønnesvar når vi ber nå, så ring inn. Vi vil gjerne høre fra deg at om Gud, vi har folk som blir helbredet, mennesker som blir frelst, mennesker som får familie og ekteskap, ulike situasjoner blir forandret. Ring inn og fortell hva Jesus gjør i livet ditt. Og nå skal vi bare be en enkel bønn, og så skal vi ta tak i bønnemnen, men vi skal bare invitere den hellige ånd, og du sammen med oss skal vi koble oss sammen, så skal vi få en herlig time sammen her. Så vi takker deg, Jesus, for dette privilegiet vi har av å komme sammen og be til deg, Herre. Takk at du ser hver enkelt som sitter hjemme i stua sin nå. De som kanskje sitter på jobben, eller er i bilen sin, eller hvor de måtte være og høre på akkurat dette programmet nå. At nå sammen, Herre, så kommer vi fram for deg. Vi har hørt om denne enka, Herre, som banker på, så står at du skal skynde deg til å gi henne hennes rett. Og vi skal se, Herre, at mennesker skal få bønnesvar allerede nå fra starten av. Mennesker skal få kjenne din kraft, Herre. Kjenne din godhet, kjenne din nåde. Kjenne at du kommer, forløser den kostbare oljen, salvelsen som bryter et hvert år, Herre. Jeg takker deg for at du forløser nådens og bønnens ånd, Herre, over hele nasjonen vår, så at folk skal få koble på og kjenne at du overrøser oss med frisk olje til å be og søke deg, Herre. Og vi vet at det er også en nøkkel til vekkelse, en nøkkel til forandring, og en nøkkel til å ta imot helbredelse, og ta imot befrielse, og ta imot frelse fra deg, Herre. La oss få sammen, for hver må stå sammen med all den nøden som blir tilkjennegitt nå i dette programmet, Herre. Takk for hver enkelt som har sendt inn sine bønneemner, de som vi klarer å lese, de som ikke vi klarer å lese. Du kjenner alle behov, og vi ber, Herre, forløs din kraft i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Da skal vi begynne å lese litt, og det er enorme behov, og dere fikk hver sitt to noe alvorlige bønneemner, så vi kanskje må begynne med Inge. Ja, der er mange forskjellige ting. Der er kreft, og der er hjerte, sykdommer og frelse og forskjellige ting, relasjonsproblemer og søvnproblemer og sånne ting. Så kanskje vi skal be litt for det. Ja. Så spesielt her er datter på Sørlandet og mor på Vestlandet som trenger forbønn for relasjonen. Og vi bare løfter frem den Herre, Jesu Kristi navn. Vi bare
ber deg, far, om at du kommer nå og med fred i relasjonen, Herre. I Jesu navn så bare bryter vi ned alt som djevelen har planlagt av ødeleggelse i den relasjonen i Jesu Kristi navn. Far, jeg bare ber for hjerter, Herre. Det er en som er hjerteoperert her, som ikke har menighet. Vi ber om at han skal få menighet, Herre, og få et helbredet hjerte. Og så er det ledd i Jesu Kristi navn. Ta imot helbredelse for ledd. Og dette her som har med vanskeligheter med å gå i Jesu navn, ta imot styrke i ben og i alle ledd til Jesu Kristi navn. Vi bare løser ut legedom for søvnproblemer. Ja. Ta imot Guds fred som overgår all forstand, og så taler jeg bare ut til hver enkelt som har søvnproblemer. Din søvn skal være søt. Ja. Far, send engler og ved hvert et soverom, Herre, der den som trenger legedom for søvnproblemer. I Jesu Kristi navn så bare ber vi om at hver enkelt skal sove godt i natt og det fra denne dag av. Ja, og våkne frisk og opplagt hver eneste morgen, Herre. Takk, i Jesu Kristi navn. Halleluja. Så kan du ta noe som du har. Ja. Her står det om en mann altså som skal opereres i morgen, kul på halsen, og et barnebarn som noen har ringt inn for her, som har blodkreft, om en fortvilet mann som ikke vil leve mer, ber om at han skal bli fylt med den hellige ånd, står det her, og en venninne, står det her, en venninne med store rygg- og hodesmerter, og 13-åring med muskelsykdom, som trenger hjelp til alt. Ja. Da skjønner man at alt vi har lest nå er jo av den virkelig alvorlige sorten. Ja. Far i himmelen, vi takker deg at vi får lov her til å legge disse menneskene framfor deg, Herre. Ja. Og Herre, akkurat nå så tror vi på at du ikke bare er med som legger vår hånd på en lapp, men du legger din hånd, Herre, din naglemerkede hånd, og den hånd som fikk spiker gjennom seg, som blod rant ifra, at du legger din hånd på disse menneskene. Ja. Og takk at du gjør det når vi nå her i vår enkle tro legger vår hånd på bare noen papirlapper her, så er du så mye større, Herre. Ja. Og Herre, vi ber at ditt liv, Herre, skal begynne å treffe disse menneskene akkurat nå, Herre. Du ser alvorlige ting som operasjon og kreft og muskelsykdom og alt som vi har lest nå. I Jesu Kristi dyrebare navn, så begjær vi legedom og erklær over disse menneskene at disse skjønne menneskene, Herre, unge og eldre, menn og kvinner, Herre, har fått legedom ved dine sår. Jesus. Og vi ber om at det manifesteres på ditt liv, Herre, og at din kraft begynner å jobbe i disse menneskene akkurat nå, Herre. Og det får kjenne, Herre, at når vi nå ber, så er det himmelsk medisin fra himmelen selv, som bare begynner å jobbe i kroppen deres, og virke fram helbredelse og mirakel i Herren Jesu Kristi navnet ber. Amen. Takk, Jesus, for at du hører bønn, Herre. Ja. Videre har vi fått masse bønneemner på mail også i kveld. Kan dere be om helbredelse for øynene mine og mage? Be for min eldre søster som ikke har det bra, trenger Jesus. Be for om helbredelse av sykdommer og smerte som har plaget meg i mange år. Her er det. Her er også en del med rusproblemer som familie sender inn bønnemner på. Men her er også bønn for en mann som nå er endelig blitt edru, om at han også må bli frelst. Han har bedt for i 42 år. Men jeg fortsetter å takke og be. Takk til dere som ber. Gud velsigne Visjon Norge. En mann som ber for en mann om frelse og helbredelse for Parkinson og demenssykdom. Der er det både økonomi og helse. Be for mine tre hardt prøvede barn, svigerbarn og barnebarn. Her er mye kroniske smerter i kropp og muskulatur. Helbredelse, prostatakreft med spredning, ryggeproblemer, nakke, hals og øre. Her er mye nød, og vi skal be sammen. Takk deg, Jesus, for at du som kan gjøre så mye mer enn det vi har forstand til å be deg om, Herre. Og du ser det er så enormt mye nød, men du kjenner hver enkelt som har sendt inn på e-post, som har ringt inn sitt bønneemne, Herre. Kroniske plager. Vi binder enhver sykdomsplage akkurat nå i Jesu Kristi navn, Herre. Så takker jeg deg for at vi kan binde den og ta autoritet over dem, og du driver den ut av menneskers kropper akkurat nå, Herre. Kroniske plager, Parkinson, kreftsykdommer, akkurat nå, Herre, i Jesu
Jesu Kristi navn, så rører du ved mennesker med dine naglemerkede hender. Takk at du kan komme nær, Herre. Du forløser engler, du forløser din kraft, du forløser din salvelse. Og Herre, du renser menneskers plager nå, Herre. Smerte må gå, smerte i muskulatur, smerte i ledd, Herre. Nakkesmerter, ryggsmerter, smerter i ledd og muskler som er der kronisk. Jeg bare ber, Herre, takk at du la forløse din olje og din salvelse og kommer med legedom i Jesu Kristi navn. Du ser de som også ber om økonomisk hjelp, Herre, takk at du kommer med det, far, og forløser din forsørgelse, Herre, i Jesu Kristi navn. Ekteskapsproblemer, familierelasjoner, mennesker som er hardt plaget, så kommer du, Jesus. Jeg takker deg for at vi kan proklamere ditt navn, Jesus. Det er navnet som er over alle andre navn, Herre. Takk at det gir håp, det gir trøst, og du forløser frihet og helbredelse akkurat nå, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Det her med å be for bønneemner, det er verdifullt. Å ta menneskers behov. Og når vi reiser rundt, så treffer vi mye mennesker, men det er mye nød rundt oss. Veldig mye nød. Det er det. Ja da. Klarer det? Jeg tenker av og til, når jeg får høre, så om det liksom, man klarer å ta det innover seg. Jeg tror ikke man klarer det til fulle, men man har godt av det. Ja. Å sette seg ned og tenke. Og det er når man også møter, både her nå og sånn som dette, men når man møter mennesker og hører folks fortelling, personlig fortelling, ja, så gjør ja, det er ofte veldig sterkt inntrykk. Og så skjønner man at man er veldig mye vært takknemlig for. Ja. Man skjønner at man har blitt spart for mye. Ja. Så kjenner det til å ta tag i hjertet også, når mennesker har opplevd en nød som kanskje mange av oss ikke har vært i nærheten av, altså. Og det bør jo ta tag i oss. Ja. Inge, jeg tror vi skal få en sang av det nå, før vi går videre med bønneemnet her. Og du har jo gitt ut plater, og du har skrevet sanger, Inge, og sangen betyr mye. Ja, det... Jeg har... Nå er det jo... CD-ines tid er forbi, nesten, ja. Da, så kan jeg... Du kan finne meg på Spotify hvis du ønsker å høre på de sangene som jeg skriver og sånt. Jeg tenkte jeg skulle ta en sang som har veldig med dette her med helbredelse, det å ta imot et mirakel. Ja. Om den blodsjuke kvinnen som kom til Jesus, og hun lærer oss ganske mye om hvordan man skal ta imot en helbredelse. Ja. Ja. Da hører vi den, og så sier du litt om dette på, for det kan være fint å dele også nå i bønnens time. Ja. En kvinne står og ser på Jesus i folkemengden der han, så håpløst og tungt, men hun vet at Jesus kan. Hun trenger seg frem blant alle dem som ikke vet hva smerte er. Om bare hun får røre ved kanten av hans klær. Hvem rørte ved meg? Hvem forsto hvem jeg er? Hvem var det som kom til meg og steg inn i mitt nærvær? Når du vet at du vet at han kan, strømmer kraften ifra han. Når håpet fikk ro, når kvinnen forsto, gripes løftet kun ved tro. Han snur seg rundt og ser seg om, og der står hun, som tok ut et løfte i et tiendedelssekund. Blant alle dem som kun så en mann, som ikke fikk øye på han, kun med hjertet må du vite, med hjertet tro at han kan. Hvem rørte ved meg?
meg. Hvem forsto hvem jeg er? Hvem var det som kom til meg og steg inn i mitt nærvær? Når du vet at han kan, strømmer kraften ifra han. Når håpet fikk ro, når kvinnen forsto, gripes løftet kun ved tro. Han snur seg rundt og ser seg om, og der er du, den som han elsker og har så inderlig kjær. I et øyeblikk kan løftet bli ditt, så treng deg fram til ham. Når du vet at du vet i ditt hjerte at han kan. Hvem rørte ved meg? Hvem forsto hvem jeg er? Hvem var det som kom til meg og steg inn i mitt nærvær? Når du vet at han kan, strømmer kraften ifra han. Når håpet fikk ro, når kvinnen forsto, gripes løftet kun med tro. Ja, det var en fin sang, Inge. Når løftet gripes i tro. Ja. Der ligger nøkkel. Ja, det gjør det. Det er, du vet, forbønn, det er som å banke på døra sånn, og så kan døra åpne seg, men en mye raskere vei til en helbredelse eller et mirakel eller bønnesvar generelt sett, det er jo dette her å tro Guds løfte. Og det har vi jo, det skrevne ordet. Ja. Så det kan vi bruke, det kan vi ta, vi kan tro på det, og i tillegg så har vi den hellige ånd som kan gi oss et personlig løfte. Ja. Og bare gå på de løfter, tro på de løfter, be over de løfter, det er noe som før eller siden bare skaper et gjennombrud. Ja. Ja. Og allerede nå så vet jeg at flere har blitt helbredet. Du har fått tatt tak i løftet fra Jesus. Du har fått tatt imot bønnesvaret mens vi har bedt her. Jeg vil gjerne høre at du ringer inn og forteller hva Jesus har gjort i livet ditt, og så kobler vi oss, for Gud skal holde på med nå. Han arbeider rundt i de tusen hjem, og vi skal fortsette nå å lese frem, og så skal vi be litt videre. Vi skal be for et ektepar som sliter mye med sykdom, og det fører til at ikke de kan delta i menigheten som de ønsker. Og det er det mange som gjør, som sitter hjemme og ser på Visjon Norge og andre kristne kanaler, holdt jeg på å si, og på en måte, men skulle så gjerne vært i menigheten, men så er det sykdom, og så skal Jesus røre ved dere i kveld. Her er det be om at alle mine 8 bønnebarn skal få et møte med Gud, den hellige ånd denne uken. Med Gud og den hellige ånd denne uken. Det er mange bønnebarn rundt om. Ja. Ja. Mange bønnebarn, og fantastisk at noen har nettopp sånne, sine 8 bønnebarn altså, på lista. Det var flott. Ja. Trofast bønneliv. Det var en som sa noe om at konkrete bønner gir konkrete bønnesvar. Ja, diffuse bønner blir diffuse bønnesvar. Ja. Men ved konkret, nevn de med navn. Og da arbeider Gud med de, og det er fantastisk. Be for 2 ungdommer at de må gi livet sitt til Jesus. Slutte med festing og rusmidler. Her er det mye angst og svakhet i kroppen. Mennesker som plages med det. En datter ber om bønn for vår datter som plages med hode- og nakkeplager, som hun har hatt i mange år, ber om full helbredelse i Jesu navn. Her er noen som er oppe i en vanskelig situasjon, her er en som skal eksamen, her er det mennesker med sterke smerter etter operasjon, har også hudkreft. Her er det be for en venninne som har kreft med spredning, i tillegg så plages hun med astma og hjerteflimmer. Hun er herlig frelst og opplevd å bli helbredet flere ganger via kunnskapsord på Visjon Norge. Det er flott. Be for en dame fra Oslo som trenger helbredelse for ryggen og benskjørhet, hjerteflimmer, mer. Her er det mennesker som trenger plass å bo. Mennesker som trenger helbredelse av skade som slitasje. Og så vil han ha ny salvelse og utrustning for tjeneste i livet. Det er fantastisk.
store utfordringer i familien. En mor som ber om forbønn. Her er det mennesker i livskrise og psykisk utfordring. Ber om utfrielse og fred i et urolig og utrygt sinn. At Gud gjør seg synlig i sin kraft. Så nå løfter vi fram disse bønnemnene, Herre, og der er så mye nød, og du er nær hos hver enkelt av de, Herre. Du er nær som pusten i vår munn, Herre. Akkurat nå, Herre, legger du dine naglemerkede hender. Kreften må vike. Kreftens makt og kreftens innflytelse og kreftens spredning brytes i Jesu Kristi navn, Herre. Vi får lov til å bare takke deg, Jesus, for at du er Jehova Rafa. Du er Herren vår lege, og du kommer til disse menneskene akkurat nå, Herre. Mennesker med smerte, mennesker med plager, mennesker som er nedtrykt av angst, av uro, bekymringer, så kommer du og forløser fred, Herre. Du sa, min fred gir dere. Først opp sa du frykt ikke, og så brøt du fryktens makt, og akkurat nå så sier du til noen, frykt ikke! Frykt ikke! Frykten og angsten slipper taket. Du renser menneskers sjel, du renser menneskers hele nervesystemet, får lov til å gå gjennom en overhaling av din friske, gode, legende olje, Herre. Takk at du er vår sjels hyrde og tilsynsmann, og du rører ved menneskers sjel akkurat nå, Herre. Jeg takker deg for at du forløser fred, en fred som ikke verden kan gi, men din fred, Herre. Du takker deg, far, for øynproblemer, Herre, med oss. Du bare bringer oss synet tilbake igjen, Herre. Mennesker som sliter med nakker og alle mulige slags plager i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Ja. Har du noen flere, Inge? Ja, datter smerter i ansiktet, vært forkjølet i 4 uker, begynner å få feber igjen. Mor, mageproblemer, finner ikke ut av det, far. Vi bare ber om at de mageproblemene skal løses av Jesu Kristi navn. Og vi bare ber om legedom for denne datteren i ansiktet, for kjølelse gå i Jesu Kristi navn. Og så har vi forbønn for barnebarn, barnebarn, olderbarn, og frelse og helse, dame, bein og rygg. Far, du ser denne situasjonen i Jesu navn. Vi bare ber om frelse og legedom, smerter i en fot, og frelsesvisshet i Jesu navn. Så befaler vi deg smerten å gå nå, ja, i Jesu navn. Så tar du imot legedom i foten din, i Jesu navn. Og så ber vi deg, far, om at du skal komme med din fred som overgår all forstand. Far, vi takker deg for en ung jente. Hun sliter mye med sykdom, helse og frelse. Jesu navn ber om at hun skal bli frelst. Takker deg for denne jenta, Herre. Vi ber om at du skal lege og helbrede henne i denne stunden, i Jesu navn. Migrene, i Jesu navn gå. Ja. I Jesu Kristi navn. Frelsesvisshet. Far, kom med din fred som overgår all forstand. I Jesu Kristi navn. Mange plager, vondt i ryggen. Nydelig. Tatt under livsoperasjon, far i himmelen, i Jesu navn, så ber vi om at du kommer med din egen helbredende kraft. Vi bare løser ut din helbredende olje, Herre. Din helbredende olje fra topp til tå, Herre. Du ser alle som har vondt, Herre, som har smerte. Vi befaler all smerte å gå i Jesu Kristi navn, og løser ut din helbredende kraft i Jesu Kristi navn. Barn og barnebarn, olderbarn, frelse. Dame, be om å bli gift med en kristen mann, ja. Far, vi bare ber deg om at du kobler rette relasjoner, Herre, Jesu Kristi navn. Vi bare takker deg for at en hustru er en gave fra deg, Herre, og vice versa. I Jesu navn så ber vi om at din vilje skal skje, og vi bare ber om frelse for barn og barnebarn. Mistet hørsel, i Jesu navn, så taler vi til deg i ørene. Bli hørende i Jesu navn. Ja. Åpne i Jesu Kristi navn. Ta imot legedom. Frelse for 2 barn og 3 barnebarn. I Jesu navn, far, etterjag deg med din kjærlighet dag og natt til det blir frelst, Herre. Jesus. I Jesu navn. Helse, dame, mann og helse, barn og frelse. Far, helse og frelse for denne familien, Herre. Ja. For det er sjelen, Herre, som du har skapt, Herre, som du har brakt inn til dette jordelivet. Vi ber om at du skal bringe deg like inn i himmelrike, Herre, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Ja. Fortsetter vi, Svein Egil. Ja. Ja, jeg tror, jeg nevner ting som kommer til mitt hjerte her, og det, jeg tror det er en person der ute som ser på oss, som har vært i en trafikkulykke, ja, og som har etter den tid hatt veldig mye betennelse i kroppen. Og det er liksom en betennelsesituasjon som bare er der og som ikke vil gi seg. Som det, nesten sånn kronisk betennelsessak. Og vi skal be om at det forsvinner. Og jeg tror det er også en person som kjenner at du har smerte i magen, du opplever som
knivstikk, altså det er sånn, sånn skarpt, ja, jeg nevner som kniver som stikker deg og har den type følelse i magen ved magesmerter. Og vi ber i Jesu navn for disse to menneskene akkurat nå. Ja. At det skal gå i Jesu navn. Ja, betennelse i den personen som er utsatt for trafikkulykke, og den betennelsesituasjonen som bare vedvarer, som ikke viser seg. Vi byter den å gå nå. Og jeg sier, hør Herrens ord i Jesu Kristi navn. At ved hans år, ved Jesu år, har du fått legedom. Ja. Så vi sier takk, Herre, for at den betennelsen den gir seg nå, i Jesu navn. Takk, Jesus. Også den personen som kjenner at det, man har magesmerter som oppleves som knivstikking i magen, at det går nå og legges flatt og helbredes for denne dagen av i Jesu navn. Ja. Far, vi takker deg for det. Ja. At din legedomskraft virker i disse menneskene akkurat nå. Ja. Amen. Og jeg har lyst til å bare be også for noen av flere tilfeller her. Ja. Om å bevare barn med barn i troen. Fantastisk viktig. Føttene, ja, smerter i føttene, plager med øynene. En dame her som en dame som ikke da skal miste synet, og det er jo viktig. Frelse for barn og barnevern, står det her. Ja. Det handler om mye nød for en nær og kjære, og det er viktig. Undersøkelse i ureinveiene, og dårlig i hodet, diabetes. Og så var det også et bønnemne som ble grepen av. Det står om gjenforening her mellom far og to sønner. Ja. Forsoning altså. Ja. Så viktig. Herre Jesus, vi takker deg, Herre, her. Vet vi, Herre, fikk vi bare et sånn et tversnitt av alskens nød, Herre, av nød for frelse, Herre. Forsoning mellom mennesker og plager til kroppen, Herre. Ja. Og Herre, du er Herre over alt. Du er Gud over alt. Og alt er innbefattet i ditt forsoningsverk på korset. Så vi takker deg, Herre, at vi kan få lov til å bare si takk, Herre, for forsoningsverket på korset som gjelder disse menneskene. Og vi sier takk, Herre, for at det kommer disse menneskene til del nå, Herre. Ja. Så la din kraft treffe disse menneskene som hadde plager i kroppen og vondt i øynene og urinveisplager og forsoning mellom mennesker, Herre. Jesus Kristus. Jesus, takk for forsoningsverket virker på disse menneskene nå i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. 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 Fantastisk. Det er noe med dette å komme igjen og igjen. Av og til så må vi be flere ganger. Ja, og ikke gi opp. Men også så kommer Gud av og til med det her, jeg tror det er som mange som kaller for F-16-helbredelsen. Ja. Bare slå til der og da. Og det er fantastisk. Vi skal få en sang fra Michael Smith, og vi skal få en sang til av Inge litt senere, men vi tar en sang av Michael Smith nå, og så ringer du inn. Hei, du blitt helbredet. Kjenner du at Jesus har rørt med deg? Så ringer du inn og forteller også det. I tillegg kan du fremdeles ringe inn ditt bønnemne. Det var en nydelig sang. Det var også kjente Himmelens regn komme til oss. Med Michael Smith her. Jeg vil bare si også det at bønn er et privilegium Gud har gitt oss, at vi kan komme til han 24-7. Tenk det, anytime. Så kan vi få lov til å komme fram for Gud med våre bønneemner og påkallelse og takk. Jeg vil bare si også, i forhold til bønnekonferansen i januar, så kommer vi til å ha mer bønn. Det blir jo fort mye prekning, men vi starter jo allerede hver morgen med bønn fra 6:30. Håkon Fagervik leder de samlingene. Og så nytt også denne gangen at vi har bønn og forbønn for menneskers ulike problemer på ettermiddagen før møtene. Så blir det bønn, og der blir mange av forkynnerne med og betjener også. Så det er bare å sette av dagen. Og vi bor jo sammen på hotellet der. Jeg ser det jo så dyrt, men nå har strømmen blitt billig igjen, da, men du kunne skru av strømmen hjemme også, og få en billig konferanse. Men i hvert fall så bor vi på Maritim Hall og Scandic der, så det er fantastisk å komme dit da. Velkommen skal du være. Men nå er vi her med mye nød, mye smerte, mye plager, og her var en som hadde syster og spredning til bukspyttkjertelen. Her var bønn om at autisme må slippe taket, tenk det. Og be for en jente som stadig blir sykere og på grunn av betente mandler. Mye smerte, mage, tarm og hele kroppen, og blitt mismodig. Og det er mange som rett og slett mistet også livsgnisten, lysten til å leve,
Og da er det så viktig for deg at du inviterer Jesus inn. Om ikke du frelst, så kan du invitere han inn og bli frelst i kveld der du sitter. Du sitter og følger med på Vision Norge og på kristne møter, men du liksom, det er en sånn på utsiden du betrakter, men du kan invitere han inn. Alle som tok imot han har retten til å bli Guds barn. Og er du et Guds barn, så vil også Guds salvelse bryte det åket så du kan få oppleve frihet. Så vi bare takker deg, Jesus, for du ser disse menneskene som sliter på det psykiske planet med depresjon og mismod. Nå kommer du, Jesus, akkurat nå, Herre, og jeg bare ber at den ånd av mismod, du gav oss ikke mismodighet, sånn, det kommer ikke fra deg, men du kommer med kjærlighetskraft og sindighetsånd, Herre. Og takk at nå, akkurat nå, så brytes depresjon. Nå brytes mismod. Nå brytes en tilstand av håpløshet. Og så forløser du livet, Herre. For djevelen, han kommer for å stjele, myrde og ødelegge. Men du, Jesus, du kom for å gi overflod av liv, og liv i så du flyter over. Akkurat nå så lar du dette overflodslivet begynne å flyte inn i menneskers sjel. Du forløser det indre livet, så de får kjenne Jesus strømmende ifra himmelen som bringer legedom i Jesu Kristi navn. Amen. Har du noen flere, Inge? Ja da, vi har masse her. Uregelmessig hjerterytme utslett. En mann som har tannkjøttproblemer. Barnebarn utslett i ansiktet. Vondt og plagsomt datterrygg. Og allergier, helse og frelse. Ung mann, betennelse i ryggen. Hatt mange operasjoner. Helse og frelse. Ung mor, livmorkreft. Helse, dårlige relasjoner med familien, be for jula, relasjon mor og datter, Gud vet, mye hostehals, veldig sliten, lavt stoffskifte, dårlig hørsel, dårlig syn, far i himmelen, du ser hvert enkelt tilfelle, Herre, du ser hvert enkelt hjerte, Herre. Og Jesu navn, så bare løfter vi alle de tilfellene framfor deg, Herre, både helse og frelse i Jesu Kristi navn. Far, vi bare ber deg, far, for hjerter, at de skal slå normalt, Herre. Stoffskifter skal være normalt, Herre. Far, vi bare takker deg for legedom, Herre, for alle de situasjonene, Herre. Takk, Herre, for at du bare går inn i hoder, Herre, nakker og skuldre nå, Herre. I Jesu navn, ta imot legedom for plager som har med brystregionen, rygger å gjøre, mage å gjøre, med alt som har med kne og ledd, føtter og bein i Jesu Kristi navn. Hofter i Jesu navn, ta imot legedom i Jesu Kristi navn, alt som har med fordøyelse, alt som har med nedbryting av mat og tarmfunksjoner i Jesu Kristi navn. Far, jeg bare ber deg i Jesu Kristi navn om at du bare kommer med din legedom nå, Herre. Lunger, en som ønsker å slutte å røyke, i Jesu navn, så bare bryter vi den avhengigheten i Jesu navn, så tar du imot legedom i Jesu Kristi navn. Amen. Takk, Jesus. Ja. Her står det om kona har mye problemer, står det. Gud vet, ensom, frelse for barn og barnebarn og oldebarn. Igjen, dette med frelse altså. En mann som har fått prostatakreft. Be for helse og økonomi, står det her. Smerter i hofte og kne og leddgikt. Og angst, står det. Gud vet. Mannen dårlig i rygg, ja. Hjerteflimmer. Og prostatakreft også her. Diabetes og flere plager og helbredelse. Broren, ja, alvorlig syk. Frelse og helse for hele familien hans. Vond i øynene. Venninne som har datter med mye kreft, står det her. Gud vet, styrke og hjelp. Herre, vi ber for disse menneskene, Herre. Ja. Og takk at de er så mye, mye mer enn bare liksom et nummer i rekken, eller et navn, eller noe på en papir, men det er mennesker som du har kjøpt og betalt for, Herre. Mennesker som var i ditt hjerte, Herre, når du ropte ut det fullbrakt. Så tror vi på det, at det er disse menneskene, disse brødre og søstre, unge og eldre, Herre, var i dine tanker. Og takk at de er fremdeles i dine tanker. Da så sier vi, Herre, takk for at den helbredende kraft nå jobber i disse menneskene. Jesus. Kreft, vi befaler deg å gå i Jesu navn. Diabetes, hør Herrens ord. Ja. Gå i Jesu Kristi navn. Hør Herrens ord. Ved hans sår har du fått legedom.
Herre, vi takker deg for de menneskene også det her som trenger bli frelst. Kall på de, Herre. Du som kaller på mennesker for solens oppgang til dens nedgang. Ja, også ofte etter dens nedgang til solens oppgang. Så vil du kalle på mennesker og ikke gi disse menneskene barn og oldebarn og barn og alt. Ikke gi dem fred, Herre, før de har overgitt sitt liv til deg. Herre, det ber vi om i Jesu Kristi dyrebare navn. Om familievekkelse. Takk for de menneskene her som også da står i lange tider i bønn og husker på sin kjære i bønn. Herre, vi takker deg, Herre, for bønnesvar for en hver person, Herre, som har sendt inn sine bønnemner her nå i Jesu navn. Amen. Amen. Det som minner av et ord som står i profeten Jeremia. Så står det i kapittel 33, vers 6. Se, jeg vil lege dine sår, sier Herren, og gir deg legedom. Jeg helbreder deg og åpenbarer for deg en rikdom, eller overflod og rikdom av fred og sannhet. Tenk det, at Gud, han vil bringe legedom, han vil lege dine sår. Han vil lege sår som kommer fra fortida. Det som er blitt påført, det er andre mennesker som kommer med legedom. Og hans navn er en utgitt salve som lindrer og leger dine indre sår. Og de sårene som er blitt påført deg når han kommer med legedom, så vil også de sårene bringe legedom til andre mennesker. Og det er jo det som er så fantastisk, uansett hvor galt og vondt det har vært i fortida. Gud kan helbrede det, han vil lege det, og han vil også snu det, så det blir en styrke som bringer andre menneskers legedom. Også Jesus sår, det var sår som bringer oss legedom i dag. Og dine sår vil også bringe legedom til mennesker når du bringer det til Jesus. Så jeg bare takker deg, Jesus, for at du bare kommer til mennesker akkurat nå med legedom, i sår, at ikke de skal få lov til å være der og verke og bare få, og kaste skygge over fremtiden. Nå, Herre, gjør du noe nytt. Du forløser legedom, og du bringer fred og sannhet, en overflod og rikdom, står det. Du helbreder, og du åpenbarer en rikdom og overflod av fred og sannhet i Jesu navn. Amen. Skal vi be for en mann med kreft i tykktarmen, med spredning i lunge og lever. Jesus, han ser din situasjon akkurat nå. Og når mennesker eller leger har gitt opp, så skal du vite at Jesus, han har ikke gitt deg opp. Og han er akkurat hos deg nå. Så vi skal be sammen for deg. Vi skal be for en dame som er blitt såret, men hun ønsker å komme tilbake i kall og tjeneste. Her er det kløe og eksem og plager i hendene. Her er det bønn om frelse og helse for barn og svigerbarn og barnebarn og olderbarn. Her er det en mann som ber om at stivhet i kroppen må gå. Nakke og svimmelhet i ben. Her er det barnebarn som har det så vondt og vil ikke gå på skolen, orker ikke gå på skolen. Bare 9 år gammel. Tenk det. Det er barn som har det vondt og vanskelig. Her er det en dame som venter på prøveresultater, at de må være gode, og be for en mann at de må bli helbredet fra hjerteflimmer. Hjerteproblemer. Jesus er hjertespesialisten, og han er hos deg akkurat nå. Vi ber at blodtrykk skal bare bli normalt blodtrykk. Hjerteflimmer, urytmer, andre hjerteproblemer og sykdommer. Akkurat nå, Jesus, du er hjertespesialisten, så legg handa på hjertet ditt, og så skal han, eller på brystet ditt, og så skal Jesus røre ved det nå. I Jesu navn så går det en kraft ut ifra deg, og helbreder hjerteplager, alle typer hjerteplager, får sin løsning nå i ditt navn, dyrebare navn, Jesus. Ditt navn er sterkere og større, og der er det frelse, der er det helse, der er det utfrielse, akkurat nå, i Jesu Kristi navn. Denne mannen som også har kreft med spredning, vi bryter kreftens innflytelse og kreftens forbannelse, og du tørker den ut i Jesu Kristi navn. Her er barn og barnebarn, og denne gutten som ikke vil gå på skole, kom Jesus og rør ved han, Herre. Rør ved barn som blir mobba i skolen, mobba kanskje fordi de er kristne, mobba fordi de har en tro på deg, eller andre ting som gjør at de er blitt mobba, for vi ber, Herre, om beskyttelse, at du skal holde en hånd over dem, at du skal reise dem opp i din styrke, i Jesu Kristi navn, Herre.
Jeg bare takker deg, far, for at du en underbar Gud, Herre. Takk at du ser også de som sliter med alkohol, alkohol og rusplager. Det masse mennesker som sliter med det, som sitter og ser på akkurat nå, og du må ta medisiner og masse greier for å få sove, du må ta medisiner for å stå opp, du må ta medisiner for å klare deg gjennom dagen, og så det blitt et avhengighet. Jeg ber i Jesu Kristi navn, du løser ifra disse plagene, fra avhengighetsplagene nå, i Jesu navn, trangen etter alkohol, trangen etter rusmidler, den stopper i Jesu Kristi navn. Takk at vår avhengighet skal være av deg, Jesus. Jeg priser og ærer ditt navn. Amen. Tror vi må få en sang til, Inge. Tida går fryktelig fort i godt selskap. Ja. Men det er fint at du har med gitaren, og sangene dine ligger på Spotify. Ja. Så der går det an å søke opp Inge Røisland og så høre mer av hans sanger. Men nå får vi en sang til. Så godt å vite at Gud, han den samme. Om vi er i dalen, så er Gud aldri der, men han der også hos oss. Men hos han det ingen skiftende skygge. God on the mountain. Life is easy when you're up on the mountain and you got peace of mind like you ever know. But then things change and you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is still God in the valley. God of the day is still God in the night. Talk of faith when you're up on the mountain, the talk comes easy when life that is made. It is down in the valley of trials and temptations. That's when faith is really put to the test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things the God of the day is still God in the night. The God of the day is still God in the night. Tusen takk skal du ha, Inge. Jeg tenkte på det, Sven Egil, hva kan vi si til de som sitter hjemme med alle disse alvorlige situasjonene som vi har fått? Vi har bare lest noen av de, men har du noe å dele til de der de sitter hjemme akkurat nå? Ja, for det første, la oss tro på Guds løfter. Ja. Og når det gjelder vår tro på helbredelse, så er det basert for eksempel på de fire evangeliene i Bibelen. Ja. Og vi ser at Jesus var alltid positiv til helbredelse, ikke sant? Altså, han vil helbrede. Det er jo han som er det fullkomne uttrykket for Guds vilje. Ja. Så la oss holde teologien enkel og ukomplisert. Så er det jo sånn at alle av oss har opplevd at det er ikke alle jeg har bedt for som har blitt helbredet. Langt ifra alle av oss kjenner på, kan ta på forskjellige sånne ting. Og så tenker jeg også på det at vi skal også... det som
Det står 1. Korinterbrev 13. Vi forstår stykkevis. Ja. Men mens vi forstår stykkevis, så kan vi også hvile I Guds nåde, hvile I Guds fred, ha Guds fred gjennom alle ting. Mm. Og når det gjelder helbredelse, så skal man alle gi opp. Du kan be igjen og igjen og igjen. Ja. Jeg vil også si at du kan bli helbredet på flere måter. Ja. Mm. Faktum at du kan lytte av deg helbredet ved å høre Inge synge. Ja. Du kan lytte av deg og bli helbredet ved, i den atmosfæren som jeg tror vi kjenner på her, ja. Og som jeg tror mange kjenner på hjemme. Ja. Så vi kan hente inn helbredelse egentlig på forskjellige måter. Ja. Så kanskje det viktigste kan si, fatt mot, gi ja. Aldri opp. Tro på Gud, hvil I Gud, og ha dette begjæret etter mer av Gud hele tiden. Ja, fantastisk. Alt det der går an på samme tid. Ja, ja. Og Inge, det å få mennesker til å få endret situasjonen sin og livet sitt, et mirakel, men det er fort å bli sittende fast. Ja, det er feller å gå I når man står I en storm eller for eksempel sykdom da, mm. så det så fort å feste blikket på sykdommen og ikke på Jesus. Mm. Og det skal man være litt bevisst på faktisk, det at man kan klare å løfte blikket og så bli mer opptatt av løftene, mer opptatt av Jesus enn selve situasjonen, og det kan være fryktelig vanskelig av og til, spesielt med smerter, hvor da blir fokuset på smerten. Mm. Så det er veldig viktig å få løftet blikket bort fra ens egen situasjon, og så bli opptatt av Jesus, og nære seg med hans sitt nærvær og hans kjærlighet. Og han legen, han helbrederen, ja. Så det han som kilden. Ja. Det det. Så det å flytte fokus og ikke snakke for mye, ikke på en måte snakke sykdommen større enn det den men snakke Jesus ja. Stor I lovprisning og I bønn og takksigelse til han. Ja. Ja. Jeg tenkte på det og at vi må lede folk I frelsesbønn. Ja. Kanskje du vil gjøre det, Inge? Ja. Sitter du hjemme I stua di, og så tenker du at jeg må trenger å ta imot Jesus. Du har sendt inn bønneemne, men du ikke frelst. Du ser på programmet, du har ikke tatt imot Jesus. Så nå, Inge, ja. Kan vi be sammen? Med hjertet tror man, og med munnen bekjenner man, og det så godt å bare si ut navnet Jesus. Så det kan du gjøre selv, det så enkelt som bare det. Mange tror at hvordan skal jeg bli frelst, hvordan skal jeg be, hvordan skal jeg formulere meg. Da kan vi hjelpe deg med det. Du bare gjentar etter meg, og så kan du formulere deg ut fra hjertet ditt selv etterpå. Så det bare sånn en start. Men det så enkelt at hvis du tror på Jesus og bekjenner han med din munn, da blir du frelst, sier Bibelen. Det ikke noe mer eller mindre enn det. Der begynner det. Så vi ber, og så gjentar du etter meg. Sier du bare, kjære far I himmelen. Kjære far I himmelen. Tilgi all min synd. Tilgi all min synd. Jeg åpner mitt hjerte for deg, Jesus. Åpner mitt hjerte for deg, Jesus. Kom inn I mitt liv, Jesus. Kom inn I mitt liv, Jesus. Jeg gjør deg til frelser I mitt liv. Jeg gjør deg til frelser I mitt liv. Jeg gjør deg til Herre I mitt liv. Jeg gjør deg til Herre I mitt liv. Jeg bekjenner deg som frelser. Jeg bekjenner deg som frelser. I Jesu navn. I Jesu navn. Takk for at du frelste meg nå, Jesus. Takk for at du frelste meg nå. Amen. Amen. Det ikke mer som skal til. Nei. Og så det bare å fortsette å be selv og snakke med Jesus. Ja. Som en hvilken som helst annen person, så kan du komme til han, og med alle ting. Amen. Så det jo sånn da, hvis du tok imot Jesus nå, hvis du ba frelsesbønn, så ringer du inn til Visjon Norge, til kolsenteret vårt, og så forteller du at du har tatt imot Jesus. Selv om du ser på reprisen, så kan du sende en mail, eller ringe inn også og fortelle dette, så vil du få en hilsen, og så tar du kontakt med noen, en menighet eller noen kristne som du kjenner, som kan være med å hjelpe deg videre på veien. Vi skal ta noen få til, og så vi snart ferdig. Timen her går fryktelig fort, men vi har litt igjen da. Og vi skal be for noen. Hadde du noen flere der, Inge? Ja. Noen få til, og så ber vi sammen. Her dame fra Sarpsborg, som ber om forbund, datter, 50 år. Biskjoldbrukskjertel, og veldige magesmerter. Far I himmelen I Jesu Kristi navn så bare løfter vi fram denne damen for deg Herre, denne datteren og vi bare ber om fullstendig legedom I skjoldbrukskjertelen I Jesu Kristi navn ta imot legedom her det dame som slag, svimmel og husker mindre far, vi bare ber om din legedom Herre mm. inn I den delen av hjernen som har med deg ting å gjøre her det en mann som har nyresvikt og kreft I halsen
og datter med astma og noe med magen. Far i himmelen, i Jesu Kristi navn, så bare ber vi for denne halsen her, at du leger og helbreder den. Vi ber for nyrene, far, at du bare leger og helbreder denne datteren med astma, i Jesu Kristi navn. Be for sønn og svigerdatter, moren har kreft, be om frelse for familien, og vi ber om både frelse og helse her, far. Bare be om at du skal omslutte denne familien, Herre. Du leger og helbreder og frelser i Jesu Kristi navn. Så takker deg, Herre, for at du ser alle de bønnebegjæra, Herre. Du ser hele denne bunka, Herre. Selv om ikke vi leser det opp, Herre, høyt, så vet du alle situasjonene. Ja. Jeg takker deg, Herre, for at du ser de som ikke får sove, og de som har nød for sine familier, og barn og barnebarn, Herre, oldebarn, Herre, vi bare ber om frelse i Jesu Kristi navn. Amen. Her står det også, be for datter som er gjennom en ekteskapskrise der mannen har forlatt familien. Be så for datter som plages med sterke plager i kroppen, MG. Her er det en, be for meg, jeg har astma, redd for at jeg kan få flere anfall, det er så skremmende. Be for synet, nyoppstartet bedrift. Be for mannen min. Takk, Jesus, du ser alle disse alvorlige situasjonene, Herre. Vi klarte ikke å lese opp alle i kveld, Herre, men du vet et hvert bønneemne. Ja. Du er ubegrenset i din kapasitet. Og jeg bare takker deg for at du rører ved alle slags lidelser, alle slags plager, Herre. Det er disse ekteskapstingene, Herre, der relasjoner har blitt brutt, Herre. Du bringer forsoning, du bringer legedom, du bringer frelse, du bringer en befrielse akkurat nå. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Har du et par til slutt der? Ja, jeg har det. Og jeg vil bare si også, sånn før vi leser et par, at hvis det er noen som har sår på kroppen der ute, som ikke vil gro, så legg hendene dine på dine sår akkurat nå. Så skal vi be også at det skal skje et mirakel, og at de sår som du har, nekter å gro, de skal gro. Takk, i Jesu Kristi dyrebare navn. Her står det om hørsel og smerter i hodet og hoftene, hjerteproblemer, slippe operasjon, be om helbredelse, MS og kramper når hun skal sove, og venstre skulder ut av ledd, dårlig balanse, øyekatar og feber, mann med nedsatt hørsel, og en som har tatt blodprøver som ikke var bra. En bror her, som det står om, som har kreft, be om helbredelse. Herre, vi takker deg for disse menneskene, Herre, vi bare taler legedommens ord over disse menneskene, og sier med frimodighet at ved Jesus så har disse menneskene fått legedom. Takker deg, Herre, og det ber jeg, Herre, nå, og tror deg for det, Herre, og takker deg for det, at en helbredende kraft nå begynner å jobbe i den kroppen, disse kroppene, disse menneskene nå, i Jesu navn. For enten det er kreft eller andre ting, Herre, legedomskraft, forløs meg nå, inn i disse menneskene. Herre, disse menneskene er også menn og kvinner som har sår på kroppen som ikke vil gro. Sier, hør Herrens ord, begynn å gro, gro igjen, alle sår, i Jesu Kristi dyrebare navn. Men takker deg, Herre, at det som er bedt om nå, og denne kvelden, Gud, alt skal bare bli forvandlet til bønnesvar, til vitnesbyrd om din godhet, far, i Jesu Kristi navn. Amen. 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 Da er det sånn at tida vår, den holder på å renne ut. Jeg vil minne om at i morgen kveld er det Syng med oss og misjonsbefalingen på Visjonskaféen her, og det blir da i morgen kveld, så følg med på det. Må få takke dere, Inge og Svein Egil, for det som dere har vært med å dele med oss, både sang og det dere har delt ellers. Det er spennende tid vi lever i. Vi har tro på gjennombrudd for nasjonen vår, så bønn er nøkkelen. Du som er hjemme, Gud har, som det var en som sa, at det livet Gud har gitt oss er så mye større enn det livet vi lever. Det er et enormt potensial som er lagt ned på innsida, og du skal vite at Gud har bruk for deg. Om du sitter hjemme og føler deg unyttig, så skal Gud ha bruk for alle. Så det er bare for oss å koble oss på. Gud velsigne deg, Jesus elsker deg. Så må du ringe inn og ta kontakt med oss her, og følg med oss videre. Må Gud velsigne dere, og ha en velsignet god natt. Amen.